Da vil jeg bare ønske hjertelig velkommen til dette tredje møtet i Innovasjonsarena drift og vedlikehold av vei, forkortet DOV på bransjespråket. Og for dere som er nye inn i Innovasjonsarena, så er mitt navn Cecilie Møller Andresen, og jeg er innovasjonspådriver i leverandørutviklingsprogrammet. Vi skal straks over til dagens tema, men i og med at det er flere nye med i dag, så skal jeg bare si kort to ord om leverandørutviklingsprogrammet og det grunnleggende i innovative anskaffelser. Leverandørutviklingsprogrammet, det er et samlende virkemiddel for å øke innovasjonseffekten av de 611 milliardene er det nå, det offentlige kjøper inn for hvert år. Og leverandørutviklingsprogrammet, eller LOOP, som vi forkortes med, vi letter å si det med en gang, så bruker vi det resten av møtet. LOOP er da en pådriver for å løfte anskaffelser fra administrasjon til strategisk virkemiddel, slik at nye og effektive løsninger etterspørres, utvikles og spres. I tillegg til at vi bistår inn konkret i de innovative anskaffelsesprosessene. Og en innovativ anskaffelse, det favner mye, men i det grunnleggende så handler det om å legge til noen ekstra steg før konkurransegjennomføring. Det å utrede, virkelig bruke tid med utfordringen og gjøre en grundig behovskartlegging, for så å presentere behovet i en dialog med markedet for å få innspill på mulige alternative løsninger som svarer opp det behovet som er kartlagt. Og så handler det om å benytte den informasjonen man får fra dialogen med markedet til å utforme en behovsbeskrivelse i konkurransegrunnlaget som virkelig klarer å gi rom for de nye løsningene, innspill til løsninger som man har fått gjennom dialogen. Og vi i LOOP, vi er ikke alene. Vi spiller og samhandler med våre fem eiere, NHO, KS, DFØ, Innovasjon Norge og Forskningsrådet. Og det gjør at vi lykkes ytterligere med det innovative offentlige anskaffelsesarbeidet. Og så har vi totalt 27 partnere som er med i programmet. Og to fylker til som er på trappen inn. Og de sitter virkelig i innovative anskaffelser på agendaen for raskere å kunne tilby bedre, bærekraftige produkter og tjenester til innbyggerne. Og ikke minst selvfølgelig løse samfunnsutfordringer. Og bakgrunnen for etableringen av denne innovasjonsarenaen, det var jo nettopp at partnere i LOOP meldte et behov for samhandling og erfaringsdeling på tvers av veieiere av Europa, Riks- og fylkesveier. Og det handlet om hvordan rigge innovative anskaffelser innenfor drift og vedlikehold av vei, og ikke minst hvordan utforme disse kontraktene så de åpner for gode, effektive og grønne løsninger, samtidig som det er en balanse på hva man får igjen for pengene en investerer inn i DOV-kontraktene. Og så Statens vegvesen, Nye Veier og fylkene, som er partner i LOOP, var i oppstarten målgruppen for denne arenaen. Men nå har vi på dette arenamøtet invitert bredere inn, både andre fylker og kommuner, og så flere innenfor de fylkene som har vært med, sånn at alle kan få nytte av dagens tema. Så Innovasjonsarena drift og vedlikehold av vei, vi har som formål om raskere og bedre måloppnåelse, og konkretisere utfordringer og problemområder innenfor DOV, hvor det kan være hensiktsmessig å benytte innovative anskaffelser, og ikke minst se på hvor man har felles behov og kan gå sammen i en dialog med markedet i forhold til å finne løsninger og gå i en felles prosess om det. Og det andre formålet, det er nettopp dette med kontraktene, det å dele erfaringer og kunnskap om hvordan få til å innlemme innovasjon inn i kontraktsperioden når den kontraktene inngås. Og i forhold til innlemming av innovasjon i drift- og vedlikeholdskontraktene, så er det et kontinuerlig tema vi har hatt på agendaen her i Innovasjonsarena DOV, og som det deles erfaringer på også i ulike arenaer. Og senest på webinar i grønn anleggssektor, og også hos EBA nå 21. mars,
Så er dette satt på agendaen. Så vi har også hatt presentasjon av konkrete ferdige løsninger som er mulig å ta i bruk, og noen ferdige løsninger får dere også presentert her i dag. Og begge disse områdene skal vi fortsette å ha på agendaen fremover. Men denne gangen så har vi jo hovedsak valgt å ha fokus på og deling, ikke minst, av konkrete erfaringer på hvordan dere som offentlige oppdragsgivere kan rigge egen virksomhet, gjennomføre og skaffe risikoavlastning til, anskaffelse av løsninger som ikke eksisterer i markedet, rett og slett anskaffelse av innovasjon. Og erfaringen som deles her i dag, de er fra konkrete utviklingsløp innen samferdselssektoren, og vi får også erfaringer både fra oppdragsgiversiden og fra leverandørenes perspektiv. Vi skal holde på i snaue 3 timer med en god pause underveis, hvor vi i tillegg til erfaringsdeling fra de konkrete utviklingsløpene også skal få litt fersk input om tilgjengelige virkemidler til finansiering av utviklingsløpene. Og selvfølgelig skal dere få komme til ordet med andre aktuelle spørsmål og temaer, og dele erfaringer innen Dov under punktet åpent kvarter på agendaen, som står opp for klokken 11.30. Men aller først, så skal jeg slippe til min gode kollega fra Midt-Norge, Hilde Setetrø. Hun skal gi oss litt mer kjøtt på beinet i forhold til hvilke muligheter som finnes, og ikke minst hvordan rigge til utvikling og innovasjon. Spesielt da med fokus på anskaffelse av innovasjon, som jeg nevnte. Og så Hilde, jeg sier bare ordet er ditt. Vær så god. Tusen takk. Da skal jeg prøve å dele min presentasjon som dere kan følge med på underveis. Ja. Må du gå ut først, Cecilie? Det er det jeg skal gjøre. Skal vi se. Jeg har ikke så fin bakgrunn som mine kolleger, men jeg er like fullt en kollega og jobber i leverandørutviklingsprogrammet LITA, som vi liker å kalle oss. Og da skal jeg prøve å dele min presentasjon som jeg tenkte jeg skulle gå gjennom med dere i dag. Og da tror jeg at dere ser den nå. Ja, det gjør vi. Ja. Fint. Når det gjelder spørsmål og sånn, så åpner vi det opp for det etterpå, Cecilie. Ja. Ja. Jeg har det til slutten i innlegget, så skriv gjerne inn i chatten. Mm-hmm. Om dere har noen spørsmål, og dere er også fullt mulig å bare rekke opp en digital hånd og ta det direkte etterpå. Så her er alle muligheter åpne. Vær så god. Fint. I så fall, hvis det noe underveis, da, så må dere bare avbryte meg, for jeg ser ikke. Så jeg bare kjører på. Greit. Det her handler jo mye, som Cecilie sa, at det handler mye om endring, om utvikling. Og det handler veldig mye om tør vi å gjøre det? Eller kanskje vi må stille oss det spørsmålet, må vi gjøre det? Vi lever jo i en urolig verden. Mye har blitt snudd på hodet siste måneden. Har vi like mye penger som vi har hatt før i våre offentlige budsjetter? Må vi omdisponere mye? Får vi levert materialer, råvarer, som vi har tatt som en selvfølge før? Mye blir dyrere. Og vi har sterke førende strategier, som vi kjenner godt til. Bærekraft, klima og miljø. Det er mye endringer og mye andre ting vi må gjøre fremover enn det vi har gjort. Så vi har endrede rammebetingelser, et annet bakteppe nå enn vi hadde for noen måneder, uker, år tilbake.
Og det her som også gjør at vi nødt til å tenke mye mer i retning endring, men også utvikling. Det her trenger jo ikke å bare være negativt, det kan selvfølgelig føre mye bra med seg. Og det det vi må prøve å få til. Og så det jo sånn at vi har jo veldig tro på at vi skal få til denne utviklingen sammen. At det offentlige og det private går sammen om å få til bedre løsninger eller rimeligere måter å jobbe på, som gjør at i tilfellet her veiene våre blir like gode eller bedre, og at vi har mulighet til å holde dem i hevd. Da må vi inngå samarbeid, og så fort det offentlige skal inngå et samarbeid med det private, så kommer vi borti det her anskaffelsesregelverket. Og hvis vi skal forsøke oss på en slags definisjon av innovative anskaffelser, der kontrakten får spille litt hovedrollen, så det det at vi faktisk må inngå en kontrakt som handler om leveranser, løsninger som er nye eller bedre, faktiske løsninger, eller også kontrakter som går på nye ideer og konsepter. Og så må de her kontraktene ha noe felles mål som gir verdi både for den offentlige virksomheten, men også for leverandørene som skal være med på det her. Så det jo kjernen. Og så skulle vi jo tro at ja, men det må jo være enkelt. Men så det jo ikke så enkelt da. For det masse som må skje både på oppdragsgiversiden og på leverandørsiden for at vi skal få til de her kontraktene som skal gi oss noe. Noe verdi når det her skal settes ut i livet. Og jeg vet jo at kontrakter har jo vært et tema i det her Dove-samarbeidet, Dove-møtearenaen. Det mange kontrakter som selvsagt der, og som har potensiale, kan ha. Og det på å se på handlingsrommet som i eksisterende kontrakter. Hvilke handlingsrom det der for å utforske på nye løsninger eller nye måter å utøve tjenestene på, som leverandørene ofte skal gjøre i drifts- og vedlikeholdskontrakter. Og jeg jo ingen jurist og har jo ikke gått inn noe spesielt inn i det her kontraktene. Så det må dere finne ut av og utforske litt det her handlingsrommet og tørre å gjøre det. For det er alltid sånn med juss og lovverk og sånn, så må det tolkes, prøves ut og se hva som kan fungere. Og jeg vet at dere har utfordret på det her området i eksisterende drift- og vedlikeholdskontrakter, og det må dere bare fortsette med å gjøre i god dialog med leverandørmarkedet og finne ut av hva det som vi kan gjøre her nå. Men så det jo det at hvis eksisterende kontrakter ikke omfatter det dere har behov for i et fremtidsperspektiv, og det nye, det dere ute etter, så kan dere lyse ut nye konkurranser. Og inngå kontrakter som går parallelt med de eksisterende. Det fullt mulig, så lenge dere etterspør noe nytt eller noe annet enn det som kontraktene som dere allerede har inneholder. Så det å skille på kontrakter om faktiske leveranser av tjenester og produkter, og kontrakter om utvikling av noe nytt.
Så det jo fullt mulig å gjøre, og det kan man også gjøre i det samme markedet, selvsagt, med de samme leverandørene, om det skulle være aktuelt. Og hvilke og hvilke muligheter har vi på anskaffelsessiden når vi må etterspørre noen nye løsninger, eller når løsningene ikke er klar til bruk, ikke tilfredsstiller behovet helt, eventuelt når kontraktene ikke tilfredsstiller behovene eller oppnår de målene vi ønsker oss. Hvilke muligheter har vi da? Og det er jo det vi skal se på nå. Og jeg tar for meg litt det her teoriframstillingen av de mulighetene vi har, og så får vi jo masse praktiske eksempler på den type kontrakter og den type muligheter i anskaffelsesregelverket som vi har, får vi etterpå. Cecilie var litt innom den innovative anskaffelsesprosessen, men den her er jo den basic prosessen som vi har med oss inn, og som mange av dere kjenner til. Noen er ikke fullt så kjent med den, men hovedpoenget er jo at vi jobber veldig mye i forkant av at vi utlyser noen form for konkurranse. Så dere ser at i den tidlige forfasen så gjør vi mye arbeid, og det her mulighetene for å åpne opp for innovasjon ligger i størst mulig grad. Så vi jobber med å etablere et sånn type prosjekt, et innovativt anskaffelsesprosjekt. Vi kartlegger behovet godt. Gjør noen ekstra runder der. Hva er det vi egentlig har behov for? Og kan det løses med et samarbeid med private aktører? Bør vi gå i en retning av en anskaffelse? Vi går i dialog med markedet og diskuterer behovet og utfordringer vi har med markedet, for dermed å bruke det til å lage eventuelt gode konkurranser som vi lyser ut etter hvert i ulike former. Og det er det vi skal se på nå. Hvilke konkurranseformer er det vi har da når vi skal etterspørre noe nytt eller noe som ikke er klart til bruk? Og det er jo, bør jo være etter en sånn markedsdialog at vi får svar på det, om det finnes løsninger, om løsningene er gode nok, trenger vi noe utvikling, videreutvikling, endring av det som er. Og det er da vi ser også veien videre i form av type konkurranse. Trenger vi konkurranse som inneholder utvikling, eller kan vi gå i anskaffelse på noe som er klar til å bli levert fra leverandørsiden. Og da går jeg bare kjapt igjennom de fire hovedkonkurranseformene og hva de inneholder. Og på toppen her så er det plan- og designkonkurranse, og så er det gradvis utifra hvor langt unna man er ferdig løsning, så bruker man de her metodene og prosedyrene. Og så ser dere nederst på den vannrette linja hva de omfatter av utviklingsfaser helst. Så en plan- og designkonkurranse er jo godt egnet i en veldig... Er det bare jeg som ikke ser... Det skifter ikke side hos meg i hvert fall. Jeg ser ingen vannrette linjer, for å si det sånn. Den skissen som er oppe nå, som i hvert fall jeg ser, det er med, holdt jeg på å si, tidslinjene for et prosjekt og oversikt over de konkurranseformene som Hilde nevnte akkurat. Ok. Ja, nei, det er noe gærent med synkroniseringen min sikkert, for når jeg går til synkronisere med presentør, så kommer jeg ikke dit. Nei. Men er det flere som har problemer med det?
Eller, kommer ut her også, Cecilie. Det går fint. Ja. Den vannrette linja, tenker jeg, der den nederste lilla. Ja. Mm. Så da må det være noe hos dere. Så, ja, så hvis det var, ikke var, det var en til som hadde problemer, da går vi bare videre, Hilde. Mm. Ja. Mm. Ja, før kommersielle anskaffelser tar for seg et lengre løp av utviklingsløpet, som dere ser, men har ikke noe kjøp i seg. Innovasjonspartnerskap har hele utviklingsløpet, inkludert kjøp, mens konkurransepreget dialog starter litt lenger ut i utviklingsløpet, der løsningene er kanskje litt mer ferdig, men man likevel er litt usikker på hva man bør inntrakt med til slutt. Men det viktigste dere ser her, det er at man har den gode markedsdialogen i forkant, og så velger man hva som er hensiktsmessig etterpå. Og som jeg nevnte, når jeg går gjennom de her framgangsmåtene og fortløpende ganske kjapt, så vil dere kjenne igjen både den oppstartsfasen, altså behovsavklaring, fase 1 og markedsdialog nummer 2 her, vil dere kjenne igjen på alle framgangsmåtene. For de er like for alle og viktige for alle. Og så er det konkurranseform og utviklingsfase og eventuelt fase 5, kjøp, ikke kjøp, som vil variere. Men plan- og designkonkurranse er jo en prosedyre dere finner igjen i anskaffelsesregelverket, som står hvordan det skal gjennomføres, og det er jo egnet for å utvikle ideer og konsepter som dere så på den første plansjen. Før kommersiell anskaffelse, det er jo som navnet sier, før man kommersialiserer, og det er en metode som vi har tatt ifra EU. De har utviklet det i EU-sammenheng og utlyser konkurranser knyttet til utviklingskontrakter. Så det er utviklingskontrakter som legger til grunn for denne metoden, men så har man lagt til konkurranseelementet. Så man lyser ut en konkurranse om å kunne få utviklingskontrakter med dere som oppdragsgivere. Når vi snakker om utviklingskontrakter, så er jo de unntatt anskaffelsesregelverket. Sånn at i prinsippet så trenger ikke den type kontrakter å lyses ut. Men hvis det er av en viss omfang, de her utviklingskontraktene, så er det likevel kanskje å anbefale å lyse ut konkurranse likevel. Fordi at det har noen gode elementer ved seg, det med å lyse ut konkurranser. Du mobiliserer markedet, du sørger for konkurranse, du sikrer at du får med deg de leverandørene som er mest egnet. Kanskje er det noen leverandører du ikke har kjent til, som du også får med deg i en sånn type utlysing. Du bør ha en god markedsdialog i forkant av en sånn type utlysing også, men når utlysningen kommer, så er det ofte sånn at man mobiliserer enda mer og kommer i kontakt med mange som man ikke har vært i kontakt med før. Og man får også mulighet til å stimulere markedet og få kanskje leverandører til å matche seg sammen som ikke har vært i kontakt med hverandre før. Så det er mange fordeler med å konkurranseutsette også. Her er noen kriterier for at en sånn type kontrakt blir betraktet som en FoU-kontrakt, der hovedelementet må jo være at det er mye utvikling
som skal skje. Nyhetselementet er viktig, og så er det ofte et spleiselag. Det er ikke, leverandøren får ikke fullfinansiert utviklingen. De bidrar med mye selv. Det skal være såpass interessant for leverandør at de legger mye ressurser og kapasitet inn i disse prosjektene, i tillegg til oppdragsgiver. Og så kan det også være en tredjepart som finansierer, for eksempel type Forskningsrådet, Innovasjon Norge eller andre kilder, Enova og så videre, som er med på å spleise. Ja, innovasjonspartnerskap er jo mye omtalt, og det er jo en ny prosedyre vi fikk i 2017. Den er også godt beskrevet i regelverket vårt, så dere finner igjen den der. Både hvordan konkurransen skal gjennomføres, og hvordan utviklingsfasene skal gjennomføres. Og det som skiller det her ifra en førkommersiell, det er for det første så bruker man regelverket, og det må lyses ut. Men samtidig så har du en sånn kjøpsopsjon i en og samme kontrakt. Og det er jo det som er hovedskillet her. Men det er en opsjon, og som har lempet litt på det her kjøpskravet. Etter hvert som vi har fått erfaringer med den type kontrakter, så er det et krav om å utløse kjøp, ikke her heller. Ja, dere finner mye om både konkurranse og kontrakter på anskaffelser.no. Så det blir fort gjennomgang det her nå. Så har vi også konkurransepreget dialog som er godt egnet når løsningene er litt mer ferdige. Men der du ønsker å ha dialog med leverandørene etter at du har prekvalifisert dem, gjerne. Men da er konkurransen i gang, og da er det også gode beskrivelser for hvordan denne type dialoger skal foregå i prosedyren, som dere også finner i regelverket. Og underveis i denne dialogen så blir man enig om det endelige konkurransegrunnlaget. Man mottar endelig tilbud etter at denne dialogfasen er ferdig, og tildele på kontrakt etter det. Så vil jeg også nevne at det er mange også nå som begynner å få gode erfaringer med konkurranse, med forhandlinger, som kan også være like egnet når man også etterspør noe nytt eller bedre. Det igjen krever veldig god markedsdialog og god kjennskap til markedet, for da er man ganske sikker på hva markedet er i stand til å levere, og man kan være ganske spesifikk i sin konkurranse. Ja, og som jeg nevnt, markedsdialogen og kjennskap til markedet, det er det viktigste når man skal vurdere ulike type konkurranser, ulike type kontrakter og framgangsmåter i så måte. Og vi har noe forskning som kan hjelpe oss i å vurdere de her markedsforholdene. Og det her forskningsprosjektet som jeg refererer til, nå står det faktisk feil referanse på den foilen her, men det skal jeg rette opp til dere får det delt ut etterpå. Men det er noen som har sammenlignet IP, altså innovasjonspartnerskap, og FKA, førkommersielle anskaffelser. Og hvordan er de, hvor egnet, ikke egnet er de i forhold til ulike markedsforhold. Og eksempelvis da, hvis at løsninger er, altså markedsutbredelsen for løsninger, hvis den er høy, altså det er et stort marked der, så er førkommersiell metode
mer egnet, i motsetning til hvis det er et mindre markedspotensiale. Da er innovasjonspartnerskapet mer egnet. Innovasjonspartnerskapet er jo litt mer, hva skal jeg si, snevre, litt mer trangere og strengere i sitt forløp. Det krever mer at du er mer spesifikk i behovet ditt og det du etterspør, i og med at det også inneholder kjøp. Så det er derfor at det kan virke litt mer, ikke fullt så fleksibel i sin form, og litt mer smalere på en måte da. Og det viser seg også i de her stordriftsfordelene hos leverandøren. Altså hvor kjapt enkelt er det for leverandørene å på en måte begynne å produsere og levere på det her nye som de utvikler i denne utviklingskontrakten. Hvis det er klare sammenhenger på det, og man kan fort begynne å produsere, så er innovasjonspartnerskapet egnet. Fordi at det er, da er man nærmere løsninger enn i utviklingsløp i førkommersielle metoder. Så er det mer usikkert der i form av at man klarer å produsere og levere, så er førkommersielt å anbefale. Små og mellomstore bedrifter er jo et stadig tilbakevendende tema, at vi må klare å involvere dem i den type anskaffelser og prosesser. Innovasjonspartnerskap passer ikke så bra hvis det er små aktører i markedet, for at her er lange prosesser, krevende prosesser, som kanskje mindre aktører ikke klarer å stå i over tid. Mens førkommersiell er mer fleksibel der, og det kan tilpasses mer mindre leverandører. Bidrar det til konkurranse i markedet? Hvis at en sånn type utlysning ikke påvirker konkurransen så mye, så kan innovasjonspartnerskap være egnet. Det får leverandører. Mens en førkommersiell kanskje stimulerer markedet i langt større grad, forutsett da at man lyser ut og kjører konkurranse. Man låser seg ikke til én leverandør, for det er ikke noe kjøp i denne kontrakten, og man står mye mer fleksibelt, og man har kanskje et større marked å ta av når man etter en sånn utviklingsfase skal anskaffe. For det vil da bli et neste trinn i en førkommersiell prosess, at man kjører konkurranse på anskaffelse, og da forhåpentligvis løsninger som er leveranseklar. Jeg skal straks gå inn for landing, ser jeg, men jeg skal også fort gå gjennom at man kan også vurdere løsningens innovasjonspotensial, når man skal velge innovasjonspartnerskap eller førkommersiell framgangsmåte. Og det er jo litt sånn som jeg sa, hvor langt unna er vi en god løsning? Og hvis at det er usikkerhet knyttet til løsninger, om den blir teknologisk brukbar når man er ferdig med utviklingsfasen, så er jo innovasjonspartnerskapet mindre egnet, fordi at man har det her kjøpsopsjonen også i kontrakten, sant? Så hvis det er stor usikkerhet knyttet til det, førkommersielt er mer egnet. Også når man skal vurdere om løsninger er godt egnet for dere som offentlige oppdragsgivere, og oppnår man målsettinger, oppnår man de effektene, gevinstene man har sett for seg, og det er usikkerhet knyttet til det, så vil også en førkommersiell metode være mer egnet. Ja, og som jeg sa, er det vanskelig å observere eller måle gevinster knyttet til løsninger, så er førkommersiell mer egnet igjen. Fordi at innovasjonspartnerskap er litt strengere i sin form, og krever litt mer
både måling av effekter og gevinster underveis også. Det ser dere hvis dere går litt mer inn i hvordan utviklingsløpet skal foregå, så skal jo det også vurderes underveis hvordan denne utviklingen går, og man må drøfte løsningene. En annen ting som jeg har lyst til å bare bringe på banen, og som jeg vet Innovasjon Norge og både Forskningsrådet også bruker mye når de skal vurdere sine søknader, det er jo det som kalles for TRL-metoden, eller nivåene, altså hvordan man drøfter det med teknologimodenhet i løsningene. Her kan dere lese mer om, for eksempel på nettsiden til Innovasjon Norge. Men bare for å si det, så støtter oftest Innovasjon Norge utvikling som er på nivå 5-7 i denne teknologiutviklingen. Men bare sånn kort for å si det, så er evnen til å vurdere modenheten i teknologi eller løsnings hvor ferdig løsningen er, det er jo det vi må bruke i forhold til å bestemme oss for type utviklingskontrakt og eventuelt kjøpskontrakt. Enova har også en god beskrivelse på det her. Ja. Jeg skal avslutte, men vi har jo leverandørutviklingsprogrammet LUP har jo vært en bidragsyter på prosess i alle innovasjonspartnerskapene som er gjennomført i Norge. Og vi har nå gjennomført en evaluering av dem. De har jo kommet ulikt. Noen er ferdig. Noen er i tidlig fase, andre er i konkurranse, mens noen er også i utviklingsløp, så vi har hele spektret av hvor langt de har kommet. Men det er altså gjennomført 28 innovasjonspartnerskap i Norge utifra denne prosedyren, og alle er finansiert av Innovasjon Norge. Og innovasjonspartnerskap er jo noe som dere hører, det er ikke et virkemiddel. Det er en anskaffelsesprosedyre som alle kan benytte seg av, men som Innovasjon Norge har valgt å finansiere utviklingsløpet på, og som skal gå til leverandørene fortrinnsvis. Ja, og vi får jo høre veldig mye eksempler av det etterpå nå. Tida går, Hilde. Yes. Så jeg tror egentlig at jeg skal lande. Det vi også har sett på denne evalueringen, det er jo at det er veldig god læring i hvordan man kan gjennomføre innovative anskaffelser. Da spesielt den førfasen i forhold til å analysere egne behov og gå i utviklingssamarbeid med leverandørene. Og at det er god oppskrift på det her, det er betryggende. Så jeg tror vi vil få høre en del erfaringer i dag som underbygger den evalueringen vi sitter på. Det som også er veldig gledelig, det er at de aller fleste vi har snakket med på oppdragsgiversiden, de er fortsatt veldig positivt innstilt på å gjennomføre innovative anskaffelser for å frembringe innovasjoner. Så det er i hvert fall godt å ta med seg, tenker jeg. Så da tror jeg jeg stopper der. Ja. Ja. Supert. Da fikk vi et litt sånn overblikk, og jeg vet jo det, du har jo også dukket litt ned, ikke bare i bistand i konkrete innovative anskaffelsesprosesser, Hilde, men også i forhold til
FoU-siden av hvordan dette fungerer, og i også litt sånn akademisk. Hva skjer på området, ikke bare i Norge, men internasjonalt. Så det veldig spennende også å ta det med seg inn i videre vurdering innenfor innovative anskaffelser. Yes. Nå ble det litt liten tid til spørsmål. Det har ikke kommet inn noe i chatten. Hvis det noen som virkelig brenner inne med et spørsmål, så har vi tid til flere spørsmål også etterpå i dag. Vi har jo dette åpent kvarter, så noter dere ned også spørsmål dere har underveis. Yes. Da kan jeg ikke se noe i hvert fall, så da tror jeg bare vi hopper videre til neste innlegg. Og det er, nå skal vi over til å konkretisere litt det Hilde nå snakket om til i konkrete eksempler. Og her har vi kalt det for, vi har sagt, en startmotor for flere innovative anskaffelser. For Troms og Finnmark fylkeskommune, de har partnerskap med leverandør Norconsult, Norsar og Alcatel Submarine om effektiv deteksjon og varsling av snøskred over vei. Og de har i tillegg igangsatt en førkommersiell anskaffelse på det de beskriver som smart fremkommelighet, så det får vi høre litt om. Og ikke minst så planer de også en start-off-prosjekt innenfor samferdselssektoren. Vi har ikke vært inne på så mye dette med start-off, det skal jeg nevne litt mer etterpå. Men det er en ordning som skal gjøre det enklere og tryggere for offentlige oppdragsgivere å inngå utviklingssamarbeid med små oppstartsselskaper. Men nå er vi litt nysgjerrig, Espen. Du er prosjektleder i samferdselsdivisjonen i Troms og Finnmark fylkeskommune, og vi lurer nå litt på hvordan har du mobilisert for innovasjon i egen virksomhet, og ikke minst få tilsang på all denne eksterne finansieringen? Og selvfølgelig så lurer vi på hva behovet er i disse prosjektene dere nå setter i gang, og ikke minst hvilke effekter og gevinster dere har ambisjoner om å oppnå. Så da skal du få slippe til først, Espen, med en presentasjon, og så skal min kollega Kjersti Granåsen fra Innlandet ha en liten dialog med deg, for hun har virkelig ambisjoner om å fiske fram alt det gullet du sitter på. Så, men aller først, vær så god, Espen. Takk, Cecilie. Ja, jeg skal vise litt om hva det er vi styrer med oppe i nord. Ja. Jeg kan jo vise en presentasjon først, og så, som du sier, så skal jeg og Kjersti snakke litt etterpå. Jeg må først si at jeg kjente meg veldig igjen i det hvor Hilde hadde på slutten der, når det gjelder erfaring og evaluering av innovasjonspartnerskap. Det var som jeg skulle svare selv. Ser du skjermen? Ja. Ja, men bra. Ja, som du sa, så heter jeg Espen Løvlund Nilsen, jobber da som type prosjektleder innenfor innovasjon og teknologiutvikling på samferdselsdivisjonen i Troms og Finnmark. Sitter i Tromsø. Der, ja. Jeg tenkte først å si litt om hva det er vi holder på med. Altså type konteksten som vi jobber i. Troms og Finnmark fylkeskommune er jo 25% av Norges fastlandsareal, så det er jo by far den største regionen i Norge. Men i areal, vel å merke. I folketall er not so much. Vi er tiende størst, eller nest minst, om du vil. Og fylkeskommunen er de mer eller mindre heldige eierne av 4500 kilometer fylkesvei. Fylkesvei som er smal, det er svingatt, det er bratt, det er holdatt. For eksempel her er Sifjorden på Senja, her er Vårdal for et par år siden. Skjønner dere kanskje hva jeg mener med smal og svingete og bratt. I tillegg til det så kan det være litt krevende værforhold. Jeg snakket med byggelederen på Nordkjøen-kontrakten oppe i Finnmark for en stund siden. Han fortalte at var det 2019 så var det kun juli og august hvor de ikke brøyta veien. Sen om morgenen, sagt. Og vi har en
relativt høy tungtrafikkandel. Det er veldig mye, altså Norge eksporterer fisk og sjømat for over 100 milliarder kroner per år. Mye av det her, kanskje mesteparten, starter ved kysten, starter på en fylkesvei. Og med de forholdene vi har, så er det litt rufsatt opplevelser til tider. Så det er bakgrunnen, det er den konteksten som vi jobber under. Og på bakgrunnen av det så har vi, som dere sier, som du sier, satt i gang noen innovative offentlige anskaffelser, som vi skal si litt mer om. Det første er jo det her innovasjonspartnerskapet som går på deteksjon og varsling av snøskred over vei. Bakgrunnen for det her prosjektet, eller årsaken til det prosjektet, er egentlig at det er veldig liten sjanse for at kjøretøy i fart blir tatt av et snøskred. Det skjer så godt som aldri. Men faren oppstår i det kjøretøy stopper opp inne i et område med skredfare. Heldigvis er det jo sjelden at vi som trafikanter er så dumme at vi gjør det. Men det som kan skje, er at det først går et skred som sperrer veien. Det kommer et kjøretøy kjørende. Kjører seg fast i skredmassene, eventuelt stopper foran skredmassene. Og det går et nytt skred. Det var det her som var bakgrunnen for den såkalte Kjosen-ulykka i Lyngen i år 2000. Hvor en buss stoppet foran et skred som hadde sperret veien. Og det gikk et nytt skred, et såkalt naboskred. Og fem mennesker omkom. Det er jo den mest tragiske hendelsen vi har hatt. Men årlig, flere ganger årlig, så skjer det nesten ulykke. Det er samme hendelser som var død. For eksempel her på Riksvei 94 utenfor Hammerfest. Hvor en bil da kjørte seg fast i et skred, og det går et skred like bak. Det gikk nok et lite skred, men det viser at det her er et reelt problemstilling. Så det var årsaken, det var det vi skulle løse. Hvordan skal vi unngå sånne hendelsesforløp oppstår? Så vi søkte om midler fra Innovasjon Norge våren 2020. Og fikk da 10,3 millioner til å gjennomføre det her som et innovasjonspartnerskap. Vi gikk ut i markedet. Hadde ganske heftig markedsdialog. Til slutt så hadde 19 leverandører som ønsket også å kvalifisere seg. Hvor har vi valgte 7 som fikk lov å levere tilbud. Så vi brukte høsten i fjor, høsten 2021, til å evaluere og forhandle med de her 7 leverandørene. Nå rett før jul i allingstida så inngikk vi da kontrakt med Nordconsult, Norsar og Alcatel Submarine Network, som du sa. Hvor vi sammen skal finne en løsning på det her. Ideen er at vi skal bruke fiber som en sensor. Såkalt distributed acoustic sensing. Det vil si at vi bruker en vanlig telekomfiber, sånn som du får internett med hjemme i huset ditt med. Som en sensor. Fiberen ligger langs veien i grøfta. Og vi har utstyr som er koblet til, som lytter etter støy, for å si det sånn. Her er dagen etter at vi koblet på utstyret, her i februar i år. Og her var det første bilen vi da registrerte. Her er en bil som kommer nordfra, og beveger seg sørover. Og basert på avstanden tidskurven, så kan vi regne at bilen beveger seg i 81 km i timen. Og samme måte, hvis det oppstår et skred, så vil man kunne se det som støy langs denne linjen. Vi har dette utstyret borte i Holmbokdura her i Troms. Og vi har som det er testområdet, pilotområdet vårt. Det er et område hvor det årlig går 50-70 skred. Hvorav i snitt er det ca. 3-4 som treffer veien årlig. Dessverre så er det ingen som, eller dessverre, det er kanskje ikke lov å si, men det er ingen som har truffet veien hittil. Sånn er det. Målet er for at vi skal ha et ferdig produkt klart til anskaffelse høsten 2023 her. Og vi har opsjon på anskaffelse av inntil 100 sånne her løsninger. Ja.
Så skal jeg si litt om det her førkommersielle anskaffelsen, smart fremkommelighet. Bakgrunnen for det her jo egentlig de bildene dere ser her. Vi har veldig mye smal vei, vi har trange tunneller, vi har bratte, smale bakker som skaper utfordringer, og særlig med tanke på tungtransporten. Når man ser det her rotteholdet av en tunnel, det jo knapt noe plass til én bil, og i hvert fall ikke to store kjøretøy. Så greien at vi har mange smale veier. 10% av fylkesveinettet på landsbasis har en total veibredde på under 5 meter. Og det vil faktisk si at to store kjøretøy ikke har plass til å møtes. Det her på landsbasis. I Troms og Finnmark er det en del mer enn 12-13%, hvis jeg husker helt feil. Og en utbedring av alle de her flaskehalsene koster veldig mye. Steinfjordtunnelen, som den tunnelen du ser her, er beregnet å koste 250 millioner. Og det er greit, hadde det bare vært den ene tunnelen, men det er jo ikke det. Så derfor så etterspør vi innovative løsninger for å unngå at store kjøretøy møtes der det ikke er plass. Det er det som er våres behov. Det er det vi har etterspurt, eller går ut i markedet med. Her ser vi da prosessen for en førkommersiell anskaffelse. Vi begynte jo med det her i senhøstes, før jul i fjor da, med behovsavklaring. Vurderte hvordan type anskaffelse skal vi gjøre det her som. Bestemte oss for førkommersiell anskaffelse. Startet markedsdialog med en dialogkonferanse her onsdag i forrige uke. Hvor det vel var rundt 40 stykk som møtte opp. Og begynner med en-til-en-møter med leverandører etter lunsj i dag. Så skal jeg drive på med det nå i denne uka og litt neste uke. Planen er at vi da lyser ut konkurransen før sommerferien i juni, med da tilbudsfrist i september. Og målet er da at vi sitter igjen med to gode innovative løsninger i høsten 2024. Nå skal jeg si litt om en annen anskaffelse som ikke inngår som en innovativ anskaffelse. Men det er litt bakgrunn for den startup-prosjektet som vi skal sette i gang med her. Det var det prosjektet som vi kalte altså intelligente døgnhvileplasser. Det var ment som en enkel pilot. Vi fikk finansiering fra Cool Arctic-midler. Og tanken var at vi skulle avhjelpe tungbilsjåfører, altså langtransportsjåfører, i forhold til døgnhvileplasser. Det er at når en vogntogsjåfør starter fra Helsinki og skal til yttersiden Senja, for eksempel, så er han pålagt døgnhvile, han pålagt hviletid. Det er dedikerte døgnhvileplasser rundt om langs veinettet, men det er ikke et system for sjåførene å vite hvor er det ledig plass. Vi vet ingenting om det. Tanken var at vi skulle bruke kamera, objektgjenkjenning og maskinlæring til å predikere sannsynligheter for ledige døgnhvileplasser på tomtransporten. Sånn at når sjåføren starter fra Helsinki og skal til Kjøsenja, så tenker han, ja, jeg må ta døgnhvile mi på Vuktamoen i Troms. Hva er sannsynligheten for at jeg leder plass der når jeg kommer dit onsdag klokka 7? Da lagde vi nettsiden, eller brukte vi satt opp kamera, utviklet algoritmer, for å vurdere hva er sannsynligheten for ledig plass. Og lagde nettsiden som sjåførene fikk tilgang til. Så dette var en enkel pilot, var litt for å lære, bruke maskinlæring og objektgjenkjenning. Så vi hadde vært i gang på Buktamoen i Troms og Töre i Sverige. Stoppet med det, men nå har Statens vegvesen valgt å adoptere dette prosjektet og videreutvikle det til flere døgnhvileplasser. Men det er noe at vi lærte litt av det. Så basert på den læringen, så tenkte vi at her er det et type potensiale. Og vi diskuterte, eller vi fikk forespørsel fra en del miljøer, planleggingsmiljøer innenfor transportsektoren, næringsetaten hos oss, for å vite mer om transportformene på veien.
Hva er det som kjører langs veien? I dag vet vi at vi kjører et kjøretøy som er 9 meter langt og kjørte i 80 km/t klokka da og da. Vi vet ikke om det er 9 meter lange kjøretøy, om det var søppelbil, eller om det var en bobil, eller hva det var for noe. Så vi ønsker å vite mer hvilken type transport det er som foregår. Så da er tanken at vi skal utfordre leverandørene gjennom en startup på å finne en løsning på det her. Vi har tenkt å bruke, altså våres tanke umiddelbart var å bruke kamera og objektgjenkjenning igjen. Men vi går mer åpent ut da. Vi ønsker egentlig bare komme med forslag til hvordan det kan løses. Så vi fikk, ja, vi skal ha akkurat satt i gang med en startup. Vi fikk vel tilsagn eller kanskje fra DFØ, eller en av DFØ, på fredagen. Så vi er så vidt kommet i gang med det. Men tanken er at vi før sommeren lyser ut, og at vi i løpet av høsten har noe, har en såkalt proof of concept klar. Ja, det var de prosjektene, så jeg skal ikke si noe om dette her. Bare vise at vi jobber systematisk med innovasjon. Vi har et system, vi hadde et system for å jobbe med innovasjon. Det er ikke sånn at det bare dukker opp ideer og så kommer det penger. Det skulle gjerne vært sånn, men det, sånn er det ikke. Men, så vi har et såkalt innovasjonsløyper vi har brukt de siste to årene. Som er under utvikling hele tiden. Det er et system i hvert fall. En typisk struktur. Ja, det var vel det jeg tenkte jeg skulle presentere. Tusen hjertelig takk, Espen. Dette er kjempeinteressant, og jeg vet at det er mange som gjerne vil vite mer om prosjektene deres. Jeg kommer til å legge ut linken til hjemmesidene deres for innovasjonsprosjekter etterpå. Jeg gjør ikke det nå, for da kan de komme på og begynne å lese på det. Vi må høre på deg først. Du, denne her innovasjonsløypa dere har laget, systematisk jobbing for innovasjon, hvordan startet egentlig det? Ja, hvordan startet det? Altså, det er jo... Altså, da jeg begynte i Troms og Finnmark fylkeskommune i januar 2020, så var det jo egentlig flere organisasjoner som var slått sammen. Du hadde gamle Troms fylkeskommune, gamle Finnmark fylkeskommune og Statens vegvesen, som jeg da kom ifra. Det var jo tre forskjellige kulturer, minst, som ble slått sammen. Hvor for eksempel Troms fylkeskommune ikke hadde noen kultur for innovasjon. Ikke hadde jobbet noe særlig innovasjon, men det hadde gamle Finnmark fylkeskommune, samferdsel for gamle Finnmark fylkeskommune. Så det var egentlig dem som dro det i gang. Tok med seg en struktur de hadde begynt å jobbe på da, tok det med seg inn i den nye organisasjonen, og hvor vi da sammen utviklet ja, det vi sitter her med i dag, også de prosjektene. Så det er egentlig sånn det kom i gang. Ja, for som Cecilie sa, dere er absolutt en startmotor for innovative anskaffelser. Her rulles det ut prosjekt etter prosjekt. Jeg tenker at du er også en av disse her startmotorene, og uten deg så hadde jo ikke dette her gått egentlig. Du skal få lov til å kommentere det, ja. Nei, jeg tror ikke jeg trenger å kommentere det, men altså jeg er opptatt av innovasjon, opptatt av teknologiutvikling, den type ting. Så, sånn sett, så er det kanskje det som motiverer meg for å gjøre det her. Det å få se at det oppstår nye ting og få igangsatt ting. Det er det som er kanskje min drivkraft. Ja, og jeg vet jo at etter dere hadde innovasjonspartnerskapet, som dere jo egentlig ikke avsluttet, dere er jo midt i det, og så dette neste som kom på med en førkommersiell anskaffelse, det var jo i utgangspunktet ikke tenkt som en førkommersiell anskaffelse. Men så skjedde noe underveis der. Kan du fortelle litt om det? Ja, altså, det ble søkt. Altså, først så kom jo da det her behovet. Vi hadde behov for å finne en løsning på det her med smale veier, hvor det ikke var plass til to store kjøretøy. Det var det første som dukket opp. Og så, basert på det behovet, så ble det søkt om midler fra avdelingsleder for drift og vedlikehold hos oss. Han søkte midler fra et regionalt fond, og fikk da utviklingsmidler. Men visste ikke helt hvordan han skulle gripe dette fatt. Dermed så havnet de fanget hos meg.
Og så han hadde selv tenkt seg en type sånn FoU-avtale. Men etter litt prating og en del notater internt her og litt presentasjoner, så fikk jeg overbevist om at kanskje førkommersiell anskaffelse var det som fungerte best for å løse det her behovet. Og ja, det var egentlig sånn det kom til. Dette her fikk du overbevist om, for det vet jeg, det er mange som sitter og lurer på hvordan overbevise andre. Hva kan jeg selv gjøre? Hvordan gjør jeg dette her? Så vet jeg at dette handler jo om deg også, men har du noen tips? Hvor starter man? Eller hva er viktig? Altså, Hilde hadde en slide på slutten her, hvor hun visste at det med innovasjonspartnerskap var en veldig sånn døråpner for innovative offentlige anskaffelser. Vi hadde heller ikke satt i gang med det her, altså skredprosjektet hadde ikke vært for at vi fikk midler fra Innovasjon Norge til å gjennomføre det, tror jeg. Men det åpner også en dør for å se på hva innebærer innovativ offentlig anskaffelse, hva er det for noe? Så jeg har brukt en del tid på å sette meg inn i det, og finne ut hvordan mulighetsrom er det her. Så det var egentlig min kunnskap, min kompetanse og den kjennskapen jeg hadde til det, som gjorde at ledelsen lot seg overbevise, for å si det sånn. At de stolte på av en merkelig grunn at jeg visste hva jeg snakket om. Så det var egentlig det, sånn det gikk så fint. Bra, takk. Og så da skal vi videre. Du sitter jo en til en møter, eller skal starte med det senere i dag. Og du har jo tilnærmet deg leverandørene allerede, ikke sant? Før du begynte med å invitere til markedsdialog. Og kan ikke du fortelle litt om hva gjør du i en sånn innledende fase, når dere rigger i en prosess mot en innovativ anskaffelse? Altså, en ting å rigge mot en innovativ anskaffelse, altså det begynner jo egentlig lenge før det. Jeg bruker mye tid på markedsdialog, på leverandørkontakt. Jeg bruker ganske mye tid på å holde meg oppdatert på teknologi, relevant teknologi. Jeg har, jeg skal ikke si at det er ukentlig, men ganske jævnlig så har jeg møter med ulike leverandører som jeg sier snubler over når jeg tenker, det her er interessant, dem må jeg jo snakke med for å høre hva de driver på med. Også for å presentere hva det vi driver på med, hvordan behov er det vi har, hvordan er det vi jobber, for at de skal også bli kjent med oss. Så, og jeg har også en sånn ønske om å bygge opp en viss regional leverandørmarked. Da vi begynte med det skredprosjektet, så prøvde jeg å tøke etter regionale leverandører som kunne nå opp i et innovasjonspartnerskap, og fant ut at det var ikke det. Vi hadde ikke det markedet. Så jeg bruker veldig mye tid på regionale leverandører. De er kanskje ikke relevant her i dag, men de kan bli det. Jeg prøver også å koble dem sammen. Så sier at ja, men jeg snakket med leverandør B her for en uke siden, og han jobber med det. Det kan jo her kan jo være noe dere kan samarbeide om, eller finne samarbeid, eller ja, lage et samarbeid på. Men også når vi, basert på denne dialogen jeg har, så også når vi starter med markedsdialog i prosjektet, så har jeg jo et nettverk allerede som jeg går ut til. Og sier at nå har vi det her prosjektet. Vil dere komme og høre mer om det? Vi skal ha dialogkonferanse da og da, eller skal en til en møte. Her er mer informasjon. Så det er en altså kontinuerlig prosess. Det er ikke sånn vi starter i det vi setter i gang prosjekt. Det er noe jeg jobber kontinuerlig med. Eller vi jobber kontinuerlig med. Er det sånn som nå, så skal dere ut i en, altså løsningen ser jo veldig teknologisk ut, men er det bare tekniske bedrifter som er interessert? I den svar framkommelighet, så nei, det er jo et overvekt av teknobedrifter, det er det helt klart. Det var som sagt rundt 40 som var med på dialogkonferansen her i forrige uke, og jeg tror det er 15 som meldte seg på 1-til-1-møter. Hvor kanskje sånn 10-11-12 av dem er nok, eller 10-11 av dem er rene teknologbedrifter. Men så er det en del
andre typer fra akademiker, forskningsinstitusjoner. Det en del konsulentbedrifter, en type prosjektlederbedrifter, som kanskje ønsker å inngå et partnerskap med noen. Vi har denne kompetansen. Dere har deres kompetanse. Her kan vi bli bedre. Så vi ønsker også til matchmaker ulike typer kompetanse, ulike leverandører. Vi går straks inn for landing, Espen. Jeg ser Cecilia koblet seg på, og det skal være noen spørsmål kanskje også, men alle til slutt kunne spurt mange ting. Dette med umodne bedrifter, var dette det å skulle være med i et utviklingsløp, er jo noe helt annet enn å bare skulle levere en tjeneste eller en gjenstand. Gjør det noe for å modne de? Eller, ja. Ja, det er jo litt voksenopplæring også her. I det her skredprosjektet, innovasjonspartnerskapsprosjektet, som var det første vi begynte med. Og da oppdaget vi at det var veldig mange leverandører som ikke visste hva innovative offentlige anskaffelser, hva det innebar. Og hvis de hadde hørt om det, så visste de ikke forskjellen på innovasjonspartnerskap og førkommersielle anskaffelser og så videre. Alt var liksom sauset sammen. Så vi har i alle dialogkonferanser, alle markedsdialog vi har, så snakker vi jo egentlig om hva det her innebærer. Hva innebærer det for dem? Vi har jo brukt loop der, Kjersti, relativt ofte for å komme og si litt om hva det her innebærer for leverandørene. Hvordan de bør agere. Hvordan bør de delta i prosessen. Så det er mye voksenopplæring også. Og det er ja, for vår del også for alle der. Men vi ser at leverandørene heller ikke kjenner til de her prosessene, noe sånn særlig. Ja. Så det vi ikke rekker å få snakke noe særlig om, det er hvordan legger man opp til at verdiene skal se, eller at leverandørene skal se at dette er verdifullt for dem. Men det kan vi snakke om en annen gang, eventuelt senere alene. Jeg legger nå inn i chatten hjemmesidene til deres innovasjonsprosjekter i Troms og Finnmark. Og så sier jeg bare tusen hjertelig takk, Espen. Jeg gleder meg til å følge videre, for det her kommer til å skje mer. Det håper jeg. Supert! Tusen hjertelig takk, Espen, og det ga meg også en idé i forhold til litt deling av hvordan bygger vi nå opp en sånn innovasjonsløype, litt mer sånn systematisk vurdering av hvordan håndterer vi behov, hvor vi ikke ser en ferdig løsning å etterspørre, og hvordan skal vi kanalisere det. Og jeg vet at det er flere aktører som jobber med nettopp en sånn innovasjonsløype internt i egne virksomheter, så kanskje det er et sånt også delingspotensial fremover, tenker jeg, å dukke litt mer ned i. For det har vi vel erfart, Kjersti, at det er flere som strever litt med hvordan skal vi håndtere og gripe det an. Så tusen hjertelig takk. Men verdier, ja, avsluttet Kjersti sa, det fikk vi ikke sagt, verdier i forhold til leverandøren. Hva skal til for at leverandøren skal gå inn i dette her? Og nå skal vi nettopp over litt til leverandørperspektivet i en sånn innovativ anskaffelsesprosess. Og da skal vi over til Prodtech. Skal vi se, det var den der, sånn. Leverandør Prodtex har vært involvert i 5 utviklingsløp med henholdsvis Statens vegvesen, Statsbygg og Møre og Romsdal fylkeskommune, med blant annet utfordringer i forhold til noe de kaller for staut kjøretøysperre, og også i forhold til nye bruløsninger, blant annet. Og du, Tore Roppen, du er direktør Business Development i Prodtex, og du har gjort deg noen erfaringer fra disse utviklingsløpene på hva som fungerer og hva som gir suksess, men også hva som kan gjøre et samspill i en utviklingsprosess kanskje litt trøblete, men selvfølgelig gir leverandørbrillene på. Så jeg tenker at det er nyttig kunnskap for de offentlige virksomheter som hører på, og som kanskje har ambisjoner om å gå i gang med et utviklingsløp. Og i tillegg så er vi jo selvfølgelig spent på selve løsningen fra disse utviklingsløpene. Altså hvilket behov de løser, og ikke minst hvilke effekter løsningene potensielt vil gi. Så da gir jeg bare ordet til deg, Tore. Vær så god. Takk for det. Jeg skal prøve så godt jeg kan å informere dere om våre erfaringer så langt. Skal se om jeg klarer å dele skjermen min med dere.
det så ut til å gå bra. Ja. Vi har jo hatt 4-5 prosjekt, så jeg har her egentlig sett opp som 4 gode og et katastrofalt prosjekt. Vi har et prosjekt til Statens vegvesen. Vi holder på nummer 2. Der vi i nummer 2 er i produksjonsfasen, og i nummer 3 er vi fremdeles i designfasen. Så har vi et prosjekt med kjøretøysperre til Statsbygg, der er vi fremdeles i designfasen, og så har vi et avsluttet prosjekt til Møre og Romsdal fylke. Jeg opplever jo organisasjonene veldig forskjellige, og vi har vel opplevd så langt veldig godt samarbeid med Statsbygg. Vi har selvfølgelig, siden vi har 3 prosjekt, så er vi også veldig godt fornøyde med Statens vegvesen. Prosjektet til Møre og Romsdal fylke har ikke vært så bra, det skal jeg si litt om, ikke så mye. Jeg vil fokusere mest på det som fungerer, fordi jeg tror det er det vanlige. Og jeg opplever, kan jeg si, de 4 andre prosjekter, så møter vi veldig motiverte organisasjoner som jobber veldig hardt for forbedring. Alle de 3 prosjekter vi har til Statens vegvesen, jeg skal bruke mest tid på det, fordi det er der vi er kommet lengst, der har vi mest erfaring. De prosjekter handler egentlig om å bygge bru billigere, med bedre kvalitet og med mindre miljøavtrykk. Bilder dere ser her er jo en eventuell bru over Bjørnafjorden. Den har relativt mye stål i seg, og det å kunne produsere det stålet så effektivt som mulig er da viktig for både å få ned pris, men også for å sikre seg en god kvalitet og minimalt med påvirkning av miljøet som på bakgrunn av produksjon da. Statens vegvesen har laget en film om dette. Den tenker jeg er såpass god reklame både for oss og Statens vegvesen at den ønsker jeg å vise. Så jeg er litt usikker på om jeg nå klarer å få dere til å høre lyden. Kan noen gi meg et hint om det? Nei, vi har ikke noe lyd, Tore, men vi ser filmen. Du har ikke lyd. Vent et øyeblikk. Da skal jeg prøve å dele en gang til. Jeg gjorde sannsynligvis en feil når jeg delte skjermen til dere. Ja, du må legge på datalyd. Jeg gjorde det der, så ja. Yes. Prøver vi igjen. Det er en sånn tabbe en av og til gjør. Bjørnafjorden skal erstatte ferjesambandet mellom Stord og Os, som i dag tek 45 minutter. Den nye brua reduserer reisetiden for folk og gods som nytter strekninga, og knyter sammen bu- og arbeidsregionene Bergen og Stavanger. Og nå bygger vi med framtidsretta automatiserte og robotiserte metoder. Den nye teknologien gjør at vi kan bygge raskere, billigere og mer miljøvennlig. Det er en lang rekke like deler som skal bygges og sveises, og ved hjelp av forskning og utvikling har Statens vegvesen og det norske firmaet Prodtex utviklet en mer moderne måte å bygge bruer på. Prodtex har Norges største stålfabrikk basert på automatisert lasersveising. Ved hjelp av digitale tvillinger og 3D-modellering blir roboter programmerte til å gjennomføre sveising og kvalitetssikring. Denne teknologien har flere fordeler. Robotene kan bygge med høy grad av presisjon og gi riktig kvalitet på første forsøk. Tradisjonelt blir det laget både buttskøyter og T-sambindinger med sveiser fra 2 sider. Laseren fikser begge sveisene fra 1 side.
Denne metoden fjerner behovet for å snu på stålplatene og slipe eller sveise på den andre siden, og vi sparer tid. Stake weld eller lap weld er en sveisemetode som kan erstatte kilsveis. Med denne metoden trenger laserstrålen gjennom begge platene og smelter disse sammen uten behov for å tilsette ekstra materiale. Stake weld er hurtig, klimavennlig og gir nye muligheter for design og effektiv produksjon. Med moderne produksjonsteknologi spisser konkurransen mellom nasjonale og internasjonale leverandører seg til, og flere kan konkurrere om oppdraget med å bygge brua over Bjørnafjorden. Før brua over Bjørnafjorden skal bygges, blir sveisemetodene testet ut i mindre skala. Pilotprosjektet Frønes gang- og sykkelbru i Åfjord kommune ga nødvendig erfaring med den nye byggemetoden. Brua ble åpnet februar 2022, og vi er nå i gang med neste prøveprosjekt. IA-bru bærer både vogntog og personbiler, noe som setter større krav til sveisene. Videre utvikling gjør at den nye byggemetoden kan brukes på større prosjekt. Vi må kutte i både kostnader og klimagassutslipp. Og det kan vi gjøre gjennom å ta i bruk ny teknologi, med god hjelp av offensive industripartnere. Ja, det var jo videoen som egentlig forteller alt mulig om et vellykket prosjekt. I tillegg så er jo Statens vegvesen veldig tydelig i sin kommunikasjon om at den ønsker å fortsette å utvikle den byggemetoden som vi har holdt på med. Og det er et viktig element, fordi det å gjøre et sånt prosjekt og så ikke bruke det en har fått ut av det, det er jo ikke meningen. Så at vi holder på å utvikle vår fabrikk gjennom nye prosjekt. Og jeg tenker også at når en gjeng i gang med denne type felles utviklingsprosjekt, så må en viktig ingrediens være at en skal skape noe. En må skape arbeidsplasser, en må skape utvikling, en må skape industrimuligheter, i hvert fall i de prosjekter som er relatert opp imot kan si, industriell produksjon. Og jeg har jo mine tanker om hva som kjennetegner gode prosjekt. Jeg tenker at en må ha forankring i en målbevisst toppledelse. Sånn at hvis en ikke har støtte over seg i organisasjonen, så vil prosjektet bli vanskelig. Og en må ha et helt klart mål om å få levert det en utvikler. Hvis ikke, så er jo ikke det bra verken for de som bevilger midler, eller for de som jobber med det. Og en må bidra med brukerkompetanse. Det er også viktig, og en må ha et gjennomgående ønske om å fornye og forbedre. En må legge fra seg hva en har gjort før. En må tenke på hva en skal gjøre i morgen. Og så må en være forberedt på å utfordre regelverk og tradisjoner. Fordi når du utvikler nye ting, så vil ofte regelverket være tilpasset en annen hverdag, en annen situasjon, sånn at ofte så må regelverk justeres eller gjøres unntak ifra. Så det må en være bevisst på før en starter prosjektet, hva kan en her komme i konflikt med. Og så må en ha en plan for å ta neste skritt. Og der har jo Statens vegvesen vært ekstremt flinke, og jeg vil anta at Statsbygg vil være tilsvarende flinke i det prosjektet som vi holder på med der.
det er viktig at den offentlige part forstår konsekvens for privat oppstartsselskap. Vi var et nystartet selskap. Det å få en kontrakt på vel 3 millioner kroner i omsetning, det gir kanskje bare 500 000 i dekningsbidrag. Vi har en stor fabrikk som har en overhead som er betydelig. Og det betyr at når vi i prosjektet med Møre og Romsdal fylke brukte veldig mye ressurser på det prosjektet, så er ikke prosjektet i seg selv det som gir inntjening, men det er eventuelt det å bygge det som ligger i enden, som er gevinsten. Så hvis du gjør det ene, men ikke får det andre, så vil det ha en veldig negativ konsekvens. Og vi har fort kunnet enda i skifteretten som et resultat av et dårlig prosjekt. Og nå snart ett år etter at vi fikk forklart at vi ikke kunne bygge Nederlandsbrua, så er heller ikke alternativ som Møre og Romsdal fylke kom opp med. Så i det hele tatt, det prosjektet var for oss katastrofalt. Nå hadde vi heldigvis andre aktiviteter og andre ting å flytte på. Men en bør være veldig obs på at det sanne prosjekt er ikke noe en setter i gang uten å ha alvorlige hensikter på å bruke det som en skal gjøre. Og her er absolutt ingen tekniske årsaker til at en ikke i det prosjektet kunne ha gått videre. Det jeg også er opptatt av, det er jo miljø. Anskaffelsesforskriften, den trådte i kraft 1. mai 2017. Den er fremdeles ikke implementert mange plasser. Og den må ligge i bunnen for alle prosjekt som i dag får støtte. Og hvis den gjør det, og en har en helt klar miljøprofil, så er dette bildet her et bilde på bruproduksjon med oss lokalt. Helt til venstre her er vår CO2-footprint. Den større søyla her er tilsvarende produksjon gjort i Asia. I fremtiden etter 2026 så vil vi ha mulighet for å anskaffe material som er fossilfritt. Forskjeller vil bli enda større. Det er viktig at vi for også miljøet sin grunn kan si prioriterer kortreist produksjon. Slik at det, når en lyser ut prosjekt der den norske staten skal samarbeide med industri, så bør det der det er produsert enheter stilles klare krav til miljøprofil og klare krav til at ting skal være kortreist. Jeg tror det er viktig for Norge som nasjon å bygge opp igjen mange typer industri som vi i de siste 20-30 årene har kunnet reise til Østeuropa og handle billig. Det er sånn at den kapasiteten er forvitret, og miljøet blir heller ikke ivaretatt med lange transporter. Sånn at dette er det dere ser her, et typisk bilde av europeisk produksjonskapasitet. Dette er Aker Brygge fram til ca. 1980. Dette ser jo samleis ut enten du er i Göteborg, Hamburg, og det er i ferd med også å se sånn ut i Gdansk og Gdynia, der masse industri for å produsere ting som vårt samfunn trenger, er ikke lenger til stede, og vi er helt avhengige av land som vi kanskje ikke lenger ønsker å handle med også. Sånn at det er viktig å ha det i minnet, derfor er det viktig ikke bare å gjennomføre, jeg skulle si, prosjekt, det er viktig å komme ut i enden med å produsere
också på grundlag och göra forskningen till något som vart nytta till vareleveranser. Och tjänsteleveranser, visst det är det det gällde. Det var i grunden min korta presentation. Yes. Nei, men tusen takk, Tore. Det er veldig nyttig innspill i forhold til å få også erfaringer fra leverandørperspektivet. Og jeg tenker også at hva skal jeg si, det du nevner da, i forhold til dette med forankring og grundig forarbeid, ikke minst i forhold til hva man skal ha ut av det i enden. Ikke sant? At det realiseres, hva skal til for at det realiseres, og den er altså avdekkingen også av hva er det det utfordrer, og være tydelig på det i forhold til hvordan skal vi da håndtere det, og det må jeg si også at i en del initiativ vi har også, så ser vi også nettopp det at sånn som denne arenaen er da, ikke sant? Så er vi litt sånn deling av erfaringer, kanskje vi da skal gå sammen også i et felles initiativ som gjør at, ikke sant, det er flere som har bruer som skal bygges, som skal vedlikeholdes, ikke sant? Det er flere som har likelydende behov, så litt den også at det går også an å gå sammen og se på at også at det er et potensielt marked da. Når ferdig løsningen er utviklet. Ja. Men er det noen som har noen spørsmål ute i chatten, er det ikke vel? Noen som har noen direkte spørsmål til Tore? Nå har dere muligheten her. Men spennende produkter, eller løsninger som dere har, som sikkert har stor interesse også for andre. Ja, Bjørn, vær så god. Ja, forstår jeg det riktig, Tore, at det du indirekte sier er at det må være skal man ha en kontrakt på utvikling av noe, så bør man også ha en kontrakt på å kjøpe resultatet. Ja, jeg er veldig, veldig klar på det, og det er jo det som er intensjonen. Ja. Det er jo ikke en, og det bør ikke være, altså dette er jo et unntak i innkjøpsreglementet, der hensikten er at en skal unngå en prissituasjon der alt ligger på pris som gjør det at en aldri utvikler seg. Og jeg har jo sett jeg jobbet mange år i skipsbygging, og jeg har sett at en i utlandet har vært veldig flinke til å bruke unntak i innkjøpsreglement, mens i Norge har jo ikke engang forsvaret handlet i Norge. Fordi det som jeg da, basert på den presentasjonen vi hadde før med disse anskaffelsesformene, så vil jo da førkommersiell anskaffelse ikke være veldig aktuell i det vi i utviklingen av denne type metodikker og metoder, fordi det er i alle fall med mindre man, hva skal vi si, og dette her, nå er jeg kanskje på litt tynnis, men jeg tror at det vil la seg mulig å ha en førkommersiell anskaffelse med den kjøp av produktet, hvis man lyser det ut som konkurranse. Og at det er den problemet med den førkommersielle, at det ikke er noe mulighet til å kjøpe produktet, det gjelder bare for det du har brukt unntaket, forskning og utviklingsunntaket på den førkommersielle delen. Men hvis du kjøper lyser ut som konkurranse, så bør du egentlig kunne ha mulighet til, på samme måte som innovasjonspartnerskap, å ha en kjøpsopsjon da. Altså, sånn som vi fikk jo dette prosjektet fordi vi i utgangspunktet vann en konkurranse.
sånn at vi ble jo utsett for konkurranse. Og vi utkonkurrerte jo, jeg skulle si, stort sett det som var av Norges bruelite før vi kom inn i kontrakten med Møre og Romsdal fylke. Når det gjelder veivesenet, så hadde vi vel ikke de mange konkurrentene, fordi at en stilte krav om teknologi som ikke andre hadde i utgangspunktet. Så der er jo mange måter å, kan si, bidra til utvikling på. Men jeg mener det er viktig å, kan si, hele tiden ha den innstillingen at det skal ende i en leveranse. Og det vil jeg bare kommentere, Tore, fordi uavhengig av, altså, hvilken konkurranseform eller gjennomføringsmodell eller hva man velger, så skal det jo ha til hensikt at det skal komme ut og gi gevinster og effekter, ikke sant? Ved å bli tatt i bruk og benyttet. Så formen man velger, altså førkommersiell eller innovasjonspartnerskap, det avhenger jo av selve prosjektets karakter, ikke sant? Sånn som Hilde var inne på. Så, men uavhengig av det, så skal det være, selv om man da må gå inn i en ny konkurranse i en førkommersiell anskaffelse for å kunne kjøpe løsningen, så må det også i et innovasjonspartnerskap sette seg midler i forhold til kjøp av løsningen, og ikke bare utvikling av løsningen, selv om det er igjen og samme kontrakt. Så, sånn at, det, ja. Så det var bare en sånn siste kommentar til den biten der. Skal vi se, nå har vi litt på overtid, men Espen, kom inn med et spørsmål. Ja, det er mer bare en type kommentar, kan du si. Altså, jeg skjønner at Tore veldig godt at det er partiene som skulle utvikle noe, og så sitter man ikke igjen, eller man får ikke selv det etterpå. Det er jo ikke noe man ønsker. Sånn som jeg opplever det, så er det jo kanskje det behovet, altså man må ha et reelt behov, og det må være forankret i ledelsen. Det er kanskje det som er det viktigste for å sette i gang gode prosjekter, eller for at leverandørene skal få kommersialisert og solgt produktet sitt. Så det er for mitt inntrykk at det er viktig. Så det var ingen verden jeg skulle si. Ja. Og det er et veldig godt innspill, Espen, at du understreker nettopp det med tidlig forankring og også i forhold til og for å få ut da gevinster og effekter av løsningen igjen, allerede helt i oppstart og ha det på agendaen. Yes, hvis det ikke var flere spørsmål, så tror jeg det vi lar det være siste ord før vi tar en pause. Vi starter opp akkurat kvart på 11 igjen, det blir en 10 minutters benstrek å hente kaffekopp, for da skal vi få en liten innblikk i hvordan få tilgang til virkemidler, og kanskje litt, ikke bare fra forskningsrådet og i forhold til innovasjonspartnerskap fra Innovasjon Norge, men også andre typer muligheter å innhente midler til utvikling av innovasjon, eller anskaffelse av innovasjon. Så god pause. Vi ses kvart på 11.
Yes, da tror jeg vi starter opp igjen. Håper jeg har fått strukket litt på beina, fått en kaffekopp og klar for ny dyst. Vi gjorde jo litt på agendaen for å få med deg, Gry, for å kunne si litt om dette med risikoavlastning I anskaffelse av innovasjon, og ikke minst muligheter for ekstern finansiering. Og vi hørte jo akkurat nå at det mange måter å gjennomføre utviklingsløp mellom gjennom offentlig virksomhet og en leverandør. Og det for mange veier I forhold til hvordan få mulighet for midler til å gjennomføre disse utviklingsprosjektene. Og vi har jo I tidligere arenamøter tatt opp og presentert muligheter for finansiering av innovative anskaffelser, da med spesielt fokus på innovasjonspartnerskap og førkommersielle anskaffelser, som vi liksom ser eksempler på her I dag. Men denne gangen så har vi liksom utfordret deg litt, Gry, I forhold til du jo spesialrådgiver I avdeling for grønn vekst og omstilling I Innovasjon Norge. Og vi har utfordret deg litt til å synliggjøre mulighet for støtte til behov innenfor da samferdselssektoren, og ikke bare kanskje med utgangspunkt I offentlige aktører som søker, men også mulighetsbrillene på fra et leverandørperspektiv, men I et samspill da med en offentlig aktør. Og Innovasjon Norge har jo også sammen med forskningsrådet Enova, Siva og Gassnova signert en avtale for å forsterke og videreutvikle samarbeid om grønn vekst. Og avtalen der skal jo omfatte både samarbeid om virkemidler, mobilisering, systemutvikling og digitalisering. Og det vil jo gi en litt sånn koordinert innsats og aktivitet når det kreves. Og her vi mange som rundt dette utfordringen for samferdsel, og da spesielt dette området, drift over likehold av vei. Og det kan jo da hende at man enes om noen felles initiativer som vil da gi en positiv klimaeffekt I godt mann, som krever et koordinert trøkk og peng, rett og slett. Så da vil det jo være muligheter der, eller hva, Gry? Ja. Vær så god, da gir jeg ordet til deg. Tusen takk, Cecilie, og det var en spennende oppgave å få lov til å komme og snakke med dere I dag. Så jeg har noen lysark I bakhånd, men jeg tenkte egentlig å prøve å fortelle litt, og så tar jeg og lager en pdf av det og sender det over til dere. Og så har jeg også limt inn en lenke til en del av ordningene som jeg toucher innom I chatten. Min rolle I Innovasjon Norge at jeg litt koordinator også på tvers av virkemiddelapparatet, så at jeg jobber nesten like mye med kollegaer I Enova og forskningsrådet Siva og Gassnova, som med egne kollegaer I Akersgata. Så at jeg har lyst til å snakke litt om de fellesordningene, og det var det vi snakket om på, I forhånd også, Cecilie. Så det første jeg har behov for å si, det at vi blir veldig glad når vi får søknader og kommer over prosjekter hvor det offentlige aktører som med I utviklingen av prosjektene. Det blir vi ordentlig lykkelig for, så det kjempebra. Nå det sånn at det litt sånn forskjell på oss. Forskningsrådet de jo veldig mye forskning og utvikling, og gjerne industriell forskning. Litt lavt ned på TRL-skalaen. Men de tror jeg også har muligheter på lik linje med Innovasjon Norge om å støtte og gi tilskudd til offentlige virksomheter hvis det snakk om forskning og utvikling. Men det som også krav når det snakk om forskning og utvikling, det jo at det skal være skalering. Sånn at det må være Innovasjon Norge, altså forskningsrådet blir målt veldig mye på forskning og utvikling og det å øke kompetanse I samfunnet. Mens Innovasjon Norge vi blir målt på sysselsetting, og gjerne da nå I 2022 så har vi veldig mye fokus på grønn omstilling og det å løse samfunnsutfordringer. Sånn at det ikke så veldig ofte at vi gir tilskudd direkte til offentlige virksomheter, men dere har muligheten til å få tilskudd hvis dere jobber direkte med forskning og utvikling. Og da tenker jeg også skattefunn, men da blir det sett på som en stor kunde. Det vi ser nå at Norge et lite land, og vi må samarbeide for å bli konkurransedyktig med I internasjonale markeder. EU jo vårt største marked, så må vi samarbeide. Og nå det også sånn at departementene har gått sammen om en grønn plattformutlysning. Så vi hadde første runde med grønn plattform I fjor. Da var det 1,1 milliarder som ble delt ut, eller som ble tilordnet, da, eller gitt som tilskudd til 12 forskjellige prosjekter. Det var ikke mange
offentlige aktører med i konsortiene. Det var noen, men skulle gjerne sett flere. Det var vel ingen der som gikk direkte på samferdsel av de prosjektene. Det toucha innom. Vi hadde prosjekter som ikke nådde helt opp i konkurransen. Så det blir spennende å se om vi får opp igjen de nå i år. For nå er det en ny utlysning på 750 millioner. Det som vi ser i de store konsortiene, der det snakker om behov for offentlig finansiering i størrelsesorden i år, da 30-80 millioner, som da skal matches med privatkapital, så vi snakker om ganske store konsortier. Det som veldig ofte blir rollen til offentlige aktører, det er som kunde. Og den som kommer med kravspesifikasjon, og som har markedstilgang, og som åpner nye markeder. Og det ser vi også i forhold til leverandørutvikling. Jeg er veldig glad til å snakke om innovasjonspartnerskap tidligere i dag, så det kommer jeg ikke til å gå noe mer inn på da. Da er det godt skott. Men det å ha med offentlige aktører i den type konsortier, det er ekstremt viktig. Så det har vært veldig spennende også om flere nå leverandører kunne gått sammen med offentlige aktører og klart å komme opp med da en skisse i den skissefrist 4. mai, og så blir det da en søknadsfrist i september. Så det må leveres inn en skisse nå i mai. Og så har vi vel sagt at de som ikke har tenkt grønn plattform tidligere, jeg tror det er litt kjapt å snu seg rundt nå og så få til noe, men det bør være mulig. Så jeg har lagt inn en lenke i chatten til den skisseutlysningen, og der ligger også et lite webinar og sier litt om hva vi er på utkikk etter, og så har jeg også en sånn liten one-pager på hva vi søker. Så grønn plattform, det er en helt åpen utlysning. Alle kan søke, men det er viktig, det skal være skikkelig ambisiøse prosjekter, det skal være eksportpotensiale, og det skal være tydelig, betydelig positiv miljøeffekt. Og det skal være samarbeid og gjerne i forhold til å få etablere lengre verdikjeder. Og da blir jo det offentlige med som en viktig aktør på kundesida og bestillersida. Så det var en ordning som jeg tenkte å nevne. Og så har vi jo, hvis jeg fortsetter videre på det direkte grønne, så er det pilot E-ordningen som ligner veldig på grønn plattform, men som er tematisk. Og da er det gjerne 2-3 tema per år, og vi har hatt 2 tema innenfor utslippsfri anleggsplasser, og jobbet blant annet da med elektrifisering av anleggsmaskiner og litt på transport, utslippsfri transport og litt digitalisering av anleggsplasser. Men det er også en mulighet til å se på, vi vet faktisk ikke hva som kommer av utlysning i år, men det, jeg skal love at jeg skal få vite det hvis det er noe som er relevant for drift og vedlikehold av vei. Og så har vi i tillegg pilot T-ordningen, som er et samarbeid mellom Forskningsrådet og Innovasjon Norge, som ser på, det blir veldig fort autonomi. Så der grønn plattform og pilot E har veldig tydelig på at det skal være direkte positiv miljøeffekt, så er pilot T mer åpen, som er mer en sånn enablende, muliggjørende teknologier, men som da retter seg direkte mot transportsektoren. Så det er også en ordning å kunne vurdere og se mer på. Men igjen så er det jo primært leverandørene som kan søke, og så kan dere, det offentlige, da ha en rolle i forhold til å være den første pilotkunden, og være med og bidra med kompetanse og innsikt i hvilke kundebehov dere har, og også da åpne for et større marked. Den siste, skal vi se, bare se på, ja, og så var det egentlig den innovasjonspartnerskap, og så har vi også det siste, det er det vi kaller en innovasjonskontrakt, hvor vi har en kunde som utvikler teknologi, og som kan da inngå en avtale med for eksempel en offentlig aktør, som er første kunde. Så da er det en aktør og en kunde. Hvor det også er mulig å, med større fleksibilitet enn akkurat innenfor den pilot T, og det, ja, det er egentlig det at man har en aktør som ønsker å utvikle ny teknologi, og så har man med den første pilotkunden som gjerne kan være offentlig. Så det var de ordningene som jeg hadde tenkt å touche innom, og så skulle vi ha litt tid til spørsmål også, så da tror jeg stopper der. Ja, supert. Veldig bra. For det handler jo litt om, hva skal vi si, den
Vi hører jo veldig ofte at leverandører, ja, men vi sitter jo med noe gull, men vi må ha en kunde og prøve det ut sammen, og som ser potensialet i det som leverandøren oppfatter, ikke sant, som virkelig løsningen på et behov i det offentlige. Og det er viktig, tenker jeg, da, at de offentlige oppdragsgiveren også er holdt jeg på å si, klar over de ulike ordningene som også går på leverandør. For da får du liksom hele mulighetsrommet på hvordan skal vi tenke utvikling, både med å være en kunde, holdt jeg på å si, og også en oppdragsgiver som etterspør behov, men som også kan være en kunde, en pilotkunde. Mm. Fordi når vi går inn med risikoavlastning på disse prosjektene til leverandørene, så bidrar vi også indirekte med risikoavlastning til sluttbruker. For det er jo det som er tanken, at den første leveransen, hvis de ikke får den risikoavlastningen, så blir første leveransen forholdsvis mye mer kostbar enn andre og tredje leveranse. Så det er jo derfor det offentlige da kan, eller virkemiddelapparatet kan gå inn og risikoredusere deler av den kostnaden forbundet med første utvikling, eller første leveranse. Ikke sant, ikke sant. Men så har vi jo mange ganger hørt om denne pilotsyken, og ikke sant, at det er fort gjort at det kanskje blir med den piloten. Hvis jeg skulle liksom utfordre deg litt og spørre, hva skal til for at vi kommer da fra den piloten da, og til skalering av løsningene? Nå toucher du innom, dette kunne jeg snakke lenge om. Ja. I forbindelse med Grønn Plattform-prosjekten, da, som da har fått mellom 50 og 120 millioner i tilskudd, og da er det gjerne fra 5 til 20 aktører som er med. Og litt forskjellig hvor mange som har fått risikoavlastning. Men der har vi rett og slett et kompetanseprogram, så vi kommer til å følge det gjennom hele de tre årene, hvor de har da tre år på gjennomføring av disse ambisiøse prosjektene sine. For at vår hypotese er at de kommer da inn med forskjellige forretningsmodeller, og så skal du samarbeide om det, altså til en felles forretningsmodell. Og de skal gjerne ut i internasjonale markeder. Så jeg tror noe av det er... Noe av det vi kanskje kan bistå med da, er nettopp den kompetansen rundt det å bygge gode forretningsmodeller. Og nå går vi litt bort fra Business Model Canvas og Alexander Ostervalde, for den har veldig fokus på kun lønnsomhet. Og så går vi mer til å jobbe med forretningsmodeller som tar innover seg trippel bunnlinje, hvor du også har innbakt metodikken for å se på miljø, regnskap og budsjetter, regnskap og budsjetter i forhold til samfunnsansvar, så at du virkelig får den reelle trippel bunnlinja. Og vi ser også på nye forretningsmodeller, ser mer på å levere produkter som en tjeneste, i stedet for å levere ut altså, det er stoler og pulter til skoler, eller hva det måtte være. Men at de heller at de øker det produsentansvaret, da, og tar vare på produktene sine, at de tar det tilbake igjen og sørger for å gjøre det enkelt å reparere og gjøre det mer robust, så at du får en lengre levetid, bedre valg av materialer og så videre og så videre. Det hørte jeg at du kunne prate med veldig mye lenger om, Gry. Jeg ser ikke det er noen hender oppe eller noen i chatten, så, og jeg vet at du skal ha et styringsgruppemøte klokka 11, så da tror jeg vi skal la deg gå. Og tusen hjertelig takk for innspill, og håper at også vi kan oppgi litt kontaktinformasjon i forhold til eventuelle ordninger, da, om man ønsker mer informasjon om tips og råd. Ja. Linker i chatten, og der er det ofte kontaktperson, og så får du pdf-en etterpå med min fotografi. Ja. Supert, tusen hjertelig takk. Lykke til videre med arrangementet. Takk for det. Yes, da skal vi videre til siste, eller ikke siste. Det er helt feil å si. Neste stopp på programmet. Men aller først så tenkte jeg bare jeg skulle si at vi sender også ut noen, her står det ikke i forhold til en digital, nei, grønn plattform. Den kan vi også si noe om. Her er det bare i forhold til førkommersiell og innovasjonspartnerskap. Men jeg tenkte bare jeg skulle nevne også dette start-off-initiativet som Troms og Finnmark var med inne på helt innledningsvis i dag. Og si også det at dette her er jo mindre prosjekter hvor det ikke finnes løsninger i markedet, og hvor man kanskje de små oppstartsselskapene er
er aktuell leverandør da, inn til disse løsningene, så gis det også nå ut midler til sirkulære mindre prosjekter. 600 000 per prosjekt som det går an å søkes på gjennom denne start-off-ordningen. Jeg går ikke noe inn på den nå, men jeg ville ha lyst til at dere skulle være klar over det. Og det er førstemann til Mølla, det er vel 5 prosjekter som får midler her. Så, ja. Men nå skal vi over til et nytt eksempel. Nå har vi jo fått høre på erfaringer fra ulike anskaffelser, både fra ulikt ståsted i prosessene og fra oppstart og til avsluttede prosesser og ferdige løsninger. Og, men vi har liksom hørt det fra en av gangen, fra oppdragsgiver Troms og Finnmark, og vi har Protex leverandør. Nå skal vi høre både fra leverandør og oppdragsgiver i ett for, som Ole Pedro nevnte når jeg snakket med deg på telefon, så sa du ja, det var to må man være, og det må i hvert fall to til for å kunne samhandle om en anskaffelse av innovasjon i offentlig sektor. Og Statens vegvesen og selskapet Trafsys, de har arbeidet tett gjennom innovasjonspartnerskapet Tunnelsikkerhet, hvor målet var å begrense skadeomfang ved ulykke og bidra til selvberging. Og innovasjonspartnerskapet det er nå avsluttet, og løsningen er pilotert, og kjøp er på agendaen. Så vi har jo utfordret dere til å dele noen erfaringer rundt hva var ambisjonene, og hva ble løsningene, ikke minst, og hvilke gevinster vil dette gi, og ikke minst, hva er knaggene for å lykkes med utvikling og etterfølgende kjøp, ikke minst, som jeg har vært inne på tidligere i dag, av nye løsninger i et innovasjonspartnerskap. Så Ole Pedro Myklestad i Statens vegvesen og Terje Heggeland i Trafsys, da gir jeg ordet til dere. Jeg vet ikke hvem som starter opp, eller om dere starter i fellesskap. Vi ble vel enige om at du, Ole Pedro, starter. Ja. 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 Tusen takk for at vi fikk delta av invitasjonen og alt. Det var jo veldig hyggelig. Mitt navn Ole Pedro Myklestad. Jeg jobber i Statens vegvesen på teknologiavdelingen. Vi da rundt 35 ansatte, så jobber med forskning og utvikling og innovasjon. Vi hadde jo et, ja, så kan du, Terje, presentere det. Ja, jeg jo daglig leder i Trafsys og har vært med på dette innovasjonspartnerskapet sammen med Statens vegvesen. Jeg skal komme jo litt tilbake igjen etterpå med resultatet, samarbeidsformen og hva jeg mener er viktig å vektlegge i forhold til om det er vellykket eller ikke. Yes. Ja. Skal jeg ta og dele. Ja. Sånn her. Ja, vi ser. Ja, der ser dere, ja. Ja. Statens vegvesen jobber jo med innovasjon, forskning og utvikling innen mange veielementer. Vi har jo bru, stikkeren, rekkeverk, tunnel, lysmaster, grønt areal, miljø og alt. Mitt fag da er jo tunnel. Og innovasjonspartneren vår er Trafsys og har jo mye av sin virksomhet innen tunnel da. Statens vegvesen har jo fått et mandat fra regjeringen, der vi skal være en tydelig aktør og ledestjerne innen det med forskning og utvikling og innovasjon. Selvfølgelig i samarbeid med de andre veieierne da. Vi har jo fått mange fylkeskommuner, vi har nye veier, og vi har kommuner, og vi har OPS-selskap. Det er jo blitt en del andre aktører også, der gode kollegaer har gått over til både Nye Veier og fylkeskommunen. Men uansett, Statens vegvesen skal på en måte være ledende her da.
Innovasjonspartnerskapet det startet i 2017 og ble nå avsluttet formelt i 2020 egentlig, men vi holder på enda egentlig. Det er en formell avtale mellom Statens vegvesen og Trafsys AS. Vi har brukt en anskaffelsesform, den ble etablert i 2017. Dette med innovasjonspartnerskap, det synes vi var veldig klokt og nyttig. Fordi vi har jo en del utfordringer med dette med tunnelsikkerhet, for å forbedre sikkerheten i norske veitunneller. Innovasjonspartnerskap gjør det jo da slik at vi utlyser en konkurranse, og som det var sagt tidligere her da, så utfordrer det jo markedet med å komme på løsninger for det som vi var ute etter, økt tunnelsikkerhet. Foregriper jo litt her da. Det har jo vært veldig vellykka, men det kommer vi mer tilbake til. Det jeg egentlig startet med, det var jo en del store tunnelbranner i Norge i 2011, 13 og 15 og 17. Der vi hadde noen meget alvorlige hendelser med brann i store kjøretøy, buss, lastebiler. I Oslofjordtunnelen, i Gudvangatunnelen spesielt. Statens havarikommisjon viste jo interesse for det her, og laget en del rapporter med anbefalinger. Ja, her ser vi de store brannene som har vært da. Oslofjord i 11, Gudvanga i 13 og en ny igjen i Gudvanga i 15. Vi utlyste en konkurranse. Altså, Innovasjon Norge lyste ut en konkurranse i 2017, og der var en av Statens vegvesen en av mange vinnere og fikk tildelt 8 millioner kroner til prosjektet. Vårt prosjekt var å legge forholdene bedre til rette for selvredning i tunnel, og det var etter anbefaling fra Statens havarikommisjon på transport for å legge bedre til rette for at folk selv skal komme seg ut av tunnelen hvis det skulle skje en brann eller annen hendelse i tunnel. Det er jo selvredningsprinsippet, lik det. Hvis du bor på et hotell, så må du komme deg ut selv da. Du kan ikke regne med å bli bært ut av brannvesenet, for å si det sånn. Det er rått og brutalt, men sånn er virkeligheten. Vi jobber jo etter nullvisjon i Nasjonal transportplan. Null drepte og hardt skadde er jo målet til Statens vegvesen. Det er en visjon, en nullvisjon. Og det går jo rette veien, heldigvis, innen alt av trafikk. Ja, her er jo å legge bedre til rette for selvredning i lange ettløpsveitunneller. Det er jo ettløpsveitunneller vi snakker om. Vi har jo en del toløpstunneller, men de har en annen sikkerhetsutrustning og ikke fullt så risikofylt det. Vi hadde en åpen konkurranse, som sagt. Markedet ble utfordret. Vi hadde en oppdragsbeskrivelse. Det er jo en del punkt her. Vi skal gå litt fort igjennom. Dette her blir jo litt sånn detaljer oppi det vi snakker om her nå, men det er i hvert fall et system for å legge bedre til rette for selvredning. En del kriterier som vi stilte her. Krav for dem som ville være med og bidra her. Det var en åpen arbeidskonkurranse. Vi har jo generelle kvalifikasjonskrav for å kunne delta. Det er jo at du har betalt skatt, blant annet. Sånne ting da, sånne basic ting for å kunne delta da. Så var det en prekvalifisering av tilbydere. Det ble med en gruppe, jeg tror det var en 15 som leverte inn, og 7 som ble med. Og så var det nye utvelgelses- og seleksjonsprosesser. Og så sto det en leverandør igjen. Og det var Trafsys.
Prosjektet startet i mars 2019 og ble avsluttet i oktober 2020. Med sluttrapport er systemet ble godkjent. Det er et psykoakustisk evakueringssystem som man Terje kommer litt nærmere inn på da. Erfaringen fra innovasjonspartnerskapet det er jo at tydelig definert behov fra bestiller. Det må være helt klart og tydelig at det skal løse et behov. Det hadde ikke vært mulig uten støtte fra Innovasjon Norge, så det er jo en inkubator. Vi fikk jo 8 millioner til dette prosjektet, og i stort så fikk jo Trafsys fakturerte dem Statens vegvesen for nesten 8 millioner, og de fikk jo de pengene da, direkte. Ja, så er det et genert behov for bransjen da. Prøv å skyte litt hvitt, slik at jeg kan fange opp mye. Det er viktig at alle deltar, at det ikke man glemmer av dem som skal bruke systemet. Drift og vedlikeholde det, det er veldig viktig. Enten så kan man få en sånn ubehagelig stopp når man skal implementere det. Det må være tett oppfølging, jevnlig kontakt. Det skaper jo et godt samarbeidsklima. Og så er det jo synergier da, at vi oppdager nye ting, andre fag som vi ikke hadde tenkt på, andre løsninger som kan komme til nytte. Altså bonuser da, egentlig utover det vi hadde tenkt. Og så er det det å ha tillit til hverandre og spille hverandre god, fremsnakke, være helt åpen og positiv. Og så har vi det som det ble sagt her litt rundt dette med BRU. Det er det at det må være et marked i ettertid for innovasjonspartneren, som er jo i dette tilfellet her Trafsys. Og det hadde jo vi i den kontrakten. Vi har jo opsjoner slik at vi kan anskaffe dette systemet her nå uten noen konkurranse da. X antall system, slik at de kan begynne å og selge med en gang. I tillegg så er det jo slik at vi må se i det internasjonale markedet her også. Og det er jo litt av det Innovasjon Norge og egentlig bygger på, er jo at det skal fremme norsk industri og norsk teknologi og bygge kompetanse i Norge da. Det er jo veldig viktig. Ja. Så er det effektiviteringstiltak, ja. Ja. Ja, og så er det viktig at vi har jo et regelverk. Statens vegvesen forvalter jo et regelverk, og det er jo veldig viktig at nye ting da kommer inn i det regelverket. For uten det så kan du bare glemme å få solgt det i utlandet, blant annet. Og det har vi nå lykkes med og fått det inn i regelverket til Statens vegvesen. Så dette er nå et system som kan brukes. Vi har brukt en testtunnel på Nordvestlandet, som heter for Runehammer testtunnel. Det er Statens vegvesen sin FoU og øvingstunnel. Den har vært meget god å ha, for her kan vi holde på i fred og teste dette evaksamsystemet blant annet, og en del andre ting. Da tenker jeg, Terje, vi kan ta spørsmålet til slutt kanskje, hvis ikke det er noen som vil stille akkurat nå til Statens vegvesen for eksempel. Ja, vi har ikke noe sånn der veldig hender oppe eller noe i chatten som jeg kan se, så da kan vel bare du fortsette, du Terje, og så kan vi ta det helt til slutt. Ja, da startet jeg faktisk med å vise en video som vi har laget som forteller en del om systemet, slik at vi som gjør det ganske lett forståelig hva det egentlig vi snakker om her. Skal vi se. Kan du bare huske å inkludere datalyd? Ja, jeg vet det. ser dere ja, ser dere denne her tunnelen her nå? Ja, vi ser. Ja. Ok, da skal vi sette deg i gang. Å finne vegen høres enkelt ut.
Men hva om det verste skjer? Du ser ikke hvor du skal, og sekunder til. Da må du stole på andre sanser. Vi hjelper deg i riktig retning. Du finner vegen ut. Ja, da gir det litt, og så skal jeg ta og så åpne en PowerPoint her nå. Skal vi se her. Yes, vi ser den nå, vi. Ja, skal vi se. Jeg får starte den fra starten av. Ok, da går jeg fort igjennom denne her. Som sagt så vant jo vi dette innovasjonspartnerskapet og Statens vegvesen. Men det å fortelle, det var at ideen til dette systemet, det var noe som vi allerede hadde startet på flere år tidligere. Grunnen til at vi ikke satt i drift, det var jo det at vi hadde ikke noen kunde, og det, og sikkerhetsutstyr i tunneller er jo veldig styrt av et regelverk, slik at vi tok ikke sjansen på å sette i gang med det. Så for oss så var jo det en lykke at det kom et prosjekt som så til de grader traff det vi hadde tenkt og syslet med. I dette prosjektet så vi det at det er viktig å dokumentere en del ting, effekter og slik. Og der knyttet jo vi til oss SINTEF, som på mange måter er de som verifiserte resultatet. Og så hadde vi Nors med oss på det som gikk på branddeteksjon i tunnelene. Slik at vi hadde jo faktisk de to største forskningsinstituttene i Norge med oss i dette prosjektet her. Jeg skal ikke si. Veldig kort så består jeg, altså det som er det grunnleggende prinsippet for dette her, det var jo den ideen om at vi skulle bruke lyd som hjelpemiddel i de tilfellene du ikke ser noe. Og for de som har vært i en tunnel med tett røyk, så ser du gjerne ikke en meter foran deg. Det betyr at du trenger jo andre sanser for å komme deg ut. Og dette med den psykoakustiske effekten, som egentlig er det nye og det som er revolusjonerende i løsningen, det var jo noe som vi hadde en formening om å kunne virke, men vi hadde jo ikke på noen som helst måte dokumentert det. Og det var jo der SINTEF kom inn, og vi har kjørt og det har gitt ut noen vitenskapelige rapporter i etterkant, hvor vi har brukt forsøkspersoner i Runehammer-tunnelen. Og bare veldig sånn kort fortalt, så var effekten av den psykoakustiske effekten at 91% av forsøkspersonene valgte riktig retning i forhold til den lydretningen. Slik at man kan si at det var jo meget positive og ubetydelig gode resultater. Nå var det riktig nok en homogen norsk gruppe dette her, men vi tror så lenge det ikke er snakk om språkforståelse, at det vil også være overførbart og analogt mot andre grupper. Jeg skal ikke gå ned i alle detaljer her, men jeg kan... Ja, vi er fortsatt på første bilde. Klikker du videre nå? Ja, ok. Bare ja, sånn...
Ja, nå skal vi se hvordan det hvorfor. Jeg kan godt trykke altså, men Ja, nei, men det jeg trykket men kom så lysbilde framvisning. Ja, jeg hadde på lysbilde framvisning, men jeg skal vi se hvilken slide er det på, så kan jeg bare trykke altså. Dere ser ikke den Hvis du sier hvilken slide du er på. Ja, jeg er bare... på siden av det nå. Ja, ok, men hvis det går nå til ja, vi kan begynne med slide, ser dere den slide 4 nå? Ja. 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 Ja, jeg går rett på den sliden der. Bare for å ta et sammendrag av Evaxon. Altså i tillegg til den psykoakustiske effekten så har det altså det som var en positiv ting i dette innovasjonspartnerskapet, det var jo det at det kom en del tilleggsfunksjonalitet basert på innspill fra Statens vegvesen sine deltakere. Slik at på mange måter gjorde innovasjonspartnerskapet at man fikk en foredling av produktet. Så det er jo en av effektene av et sånt innovasjonspartnerskap som er meget bra. Men det betinger jo at oppdragsgiver eller den offentlige kunden her stiller med skarpskodde og folk som kjenner problemet på innsiden. Slik at nå skal vi se om vi kommer enda videre her. Ja. Så det med den lysbaserte evakueringen, det er noe som kom inn. De har også lagt inn toveis samtaler i hver node. Det var noe som kom inn fra innspill fra Vegvesenet. Det betyr at man kan opprette en toveis taleforbindelse fra hver eneste av de nodene for hver 25 meter. Branddeteksjonen ligger inne, det er jo på grunn av at man må vite hvor i tunnelen det brenner for å kunne sette i gang evakuering riktig vei. Det er veldig sånn kort fortalt, jeg skal ikke gå ned i alle detaljer rundt systemet, for det som jeg tror er viktig, slik jeg oppfatter dette her plenum, det er en del refleksjoner jeg har gjort rundt dette innovasjonspartnerskapet. Her igjen, ja? Her må du justere kameraet slik at vi ser ansiktet ditt. Ja, det er bare fordi at jeg har to skjermer, så ser jeg ja. Kameraet står. Ja, ok, men greit. Det som er det viktigste, det er jo at jeg har en del ting som jeg tror er viktig for fremtidige innovasjonspartnerskap. Som sagt, dette innovasjonspartnerskapet har lykkes av flere årsaker. For det første, som Ole Pedro var inne, det var jo det at det var en veldig veldefinert behov. Altså behovet var ganske klart på forhånd. Det er mye enklere. Nummer to, det er jo også at det er, altså hvis Vegvesenet altså det er et marked utover selve innovasjonspartnerskapet. Innovasjonspartnerskapet i seg selv er jo ikke noe interessant for en leverandør. Altså det er jo interessant i det at du får utviklet noe, men hvis et innovasjonspartnerskap skal settes i gang, så må det jo på mange måter være et marked for den løsningen som du skal gå ut i. Og så derfor er det jo viktig at den kunden som altså den offentlige kunden her kan dokumentere at det virkelig er et marked. Fallgruven er jo her at det selvfølgelig er en fallgruve at ikke vi klarer å løse oppgaven. Det står jo på leverandøren sin side. Så hvis ikke vi løser oppgaven, så er det jo klart. Men hvis vi løser oppgaven, så er det også utrolig viktig at kunden kjøper det. For det at hvis vi skal gå ut i et internasjonalt marked, så er det første de kommer til å spørre om, det er jo det at hvor har du levert det i Norge, eller hvorfor har du ikke levert det i Norge? Slik at det vil faktisk virke som et drawback hvis ikke du får levert det i Norge. Nå ser det jo ut som det lysner, men jeg skal ta frem en del tall her. Vi har fått 6, altså når Ole Pedro sier 8, så er jo det inklusiv moms da. Vi har mottatt en støtte på 6,2 millioner på dette. Trafsys har brukt 8 millioner.
Da snakker vi om i tidsrommet 2019-2020. Allerede i 2021 så har vi brukt 1 million. Men de som har virkelig brukt store penger her, det er jo vår underleverandør Norfonic, som et søsterselskap, som egentlig er teknologileverandør. De har brukt 11,5 million i et skatt, og de har jo fått dekket en del via skattefunn. Så totalt, forsiktig regnet, hvis du tar perioden 2019-2021, så er det brukt 20,5 millioner kroner på dette i ren utvikling. Og det mottatt totalt 8,5 millioner i støtte. Da er jo det 6,2 i innovasjonspartnerskap og 2,3 millioner i skattefunn. Slik at det er jo resultatet og produktet i fremtiden som betyr noe. Så innovasjonspartnerskapet er viktig for å komme i gang med prosjektet, men det utløser jo ganske store kostnader sett fra leverandørens side, for du kan ikke forvente at de midlene som blir stilt til disposisjon dekker en 100% utvikling. Slik at derfor har jeg bare satt opp et par viktige momenter som jeg mener er utrolig viktige. Det er at det er et reelt behov, det var det her, og det er en av grunnene til at det er såpass vellykket. Hvis ønsket resultat oppnås, mener jeg at det må være en forpliktelse at de kjøper det. Ikke det at det er en opsjon. Altså, har kunden gått ut og har spurt etter noe, og hvis under forutsetning av at leverandøren klarer å levere, vi har jo også holdt oss under den budsjettprisen vi satt opp i forkant, så mener jeg at det bør ligge en forpliktelse fra kunden om å investere penger. For skal de få penger fra Innovasjon Norge for å sette i gang med dette, så må de også ta det ansvaret at det blir alt vellykket, så skal de kjøpe det inn. Så må jo det vurderes om løsningen er allmenn eller spesiell for organisasjonen, bedriften. Altså en vurdering av markedspotensialet. Her er det jo et stort internasjonalt markedspotensial, potensialet, men så lenge du opererer med sikkerhetsutrustning, så er jo det er litt spesielt i sikkerhetsutrustning kontra mange andre løsninger, det er jo at det er veldig sånn regelstyrt. Det betyr at det må være i en eller annen håndbok, det må være et eller annet krav. Så det er faktisk de tingene som sett ut ifra leverandørens ståsted og er viktig for oss. Yes, det var det jeg hadde lyst til å si. Jeg kunne jo bare føye til, som er litt viktig her da, du var jo inne på det, Terje, men det man må huske på her, det er jo det at det var Statens vegvesen som spurte markedet, kan dere hjelpe oss med et system for selvredning, ikke sant? En teknisk løsning. Det er ikke slik at det har kommet folk på døra her og banket på og skal selge oss et eller annet. Slik at forpliktelsene er jo ganske store da. Når man inngår et sånt partnerskap, og man på de betingelsene som vi ser her nå, hvor Trafsys bruker jo ganske mye penger selv på dette her. Vegvesenet har jo brukt noe, men det er jo ikke nærheten av dette her. Men slik at dette er jo ikke noen støvsugerselgere som vi ser, som kommer og skal døtte inn på det et eller annet. Og det er veldig viktig å forklare, for det er jo andre i Statens vegvesen kjenner jo ikke i detalj egentlig om innovasjonspartnerskapet. Det kan man heller ikke forvente. Slik at det er veldig viktig at vi som representerer Statens vegvesen da, på en måte misjonerer det her gang på gang og sier at det her er noe vi ønsker. Dette er ikke noe Trafsys har jo hatt en idé om det her og har holdt på med det en stund, selvfølgelig, sammen med mange andre. Men det er vi som har bedt markedet om hjelp. Etter at Statens haverikommisjon kom med en sikkerhetstilrådning da. Så alt her, det er en rød tråd i alt her, men det er viktig at man har kontinuiteten og husker egentlig bakgrunnen for dette her, og vi har jo godkjent systemet, og det er noe godkjent i regelverket, så nå kan det tas i bruk, og vi har opsjon. Så egentlig så er jo det klappet og klart nå, vi skal jo begynne å installere det også. Faktisk. Så jo da, det er viktig å huske bakgrunnen på en måte. Ja. Ikke sant? Tusen takk til dere begge. Det er interessante innspill dere kommer med, og det du også nevner nå,
Ole Pedro, dette med dere er jo ekspert på behovet. Ikke sant? Det er dere som vet holdt jeg på å si, hvor skoen trykker og virkelig ønsker å løse den utfordringen. Og så er det jo leverandøren som sitter på løsningene og teknologien og har muligheten til å levere på det behovet som dere etterspør. Ikke sant? Det er jo liksom grunntanken i en innovativ anskaffelse og et innovasjonspartnerskap. Men det du er inne på, Terje, det er jo nettopp dette med at ja, det skal være reelt da, ikke sant? At det ligger et kjøp igjen, og ikke minst selvfølgelig det du nevner til sist her, dette med potensialet for altså skalering, at flere også kan ta løsningen i bruk, og vi har jo fått innspill også i forhold til andre innovasjonspartnerskap, at det er viktig litt med den der forpliktelsen, og det hørte vi også fra Prodtex, som hadde tidligere i dag, som nevnte også akkurat det samme. Den forankringen, grunnarbeidet i forhold til at det skal, og at ikke minst settes av penger og er midler til kjøp, ikke bare til utviklingsperioden. Da. Mm. Men jeg må liksom bare spørre, jeg vet ikke om jeg ser noen spørsmål eller i chatten, eller om noen har noen hender oppe. Nei, for jeg tenker litt i et innovasjonspartnerskap, så er det jo også muligheten for at det er flere offentlige da, aktører som er med som det vi ja, benevner som følgevirksomheter, som også kan bli med inn i kontrakten og kunne ta ut en kjøpsopsjon om man da, eller har en kjøpsopsjon om løsningen da blir ferdig utviklet i henhold til avtalen, ikke sant, i innovasjonspartnerskapet. Hva tenker du om en sånn type mulighet, Terje, i forhold til dette? Det kan du for så vidt si at det har jo faktisk skjedd i praksis her, for den første kommunen, den første som har kjøpt inn dette, det er jo faktisk en fylkeskommune. Det er jo Agder fylkeskommune som er den første. Så de er før ute, de er en statens veivesen, så fylkeskommunen i Agder med Flekkerøytunnel er faktisk den første tunnel hvor dette blir installert i fullskala. Så de var ikke med på innovasjonspartnerskapet, men de hadde et spesielt behov der nede som gjorde at de var villige til å ta dette i bruk før det var egentlig kommet inn i noe regelbok da. Mm. Og det kjenner jo du for så vidt til, Ole Per, og du har jo vært med i den prosessen. Ja. Neida, så de slo oss litt på målstreken der, da, men vi kommer etter, for å si det sånn. Mm. Men det er jo veldig positivt da, at det er akkurat det spørsmålet du stilte nå, Cecilie, og det skjedde jo i praksis. Mm. De hadde jo spesielt behov, for at det, i Flekkerøy-tunnelen, så går du til Flekkerøya, fra Kristiansand til Flekkerøya, så er det jo lov å sykle og gå. Det er jo en gang- og sykkelvei gjennom tunnelen, noe som er ganske unikt. Og det krever jo spesielle sikkerhetskompenserende tiltak da. Mm. Så absolutt. Men det er jo sånn som med alt innovasjonsarbeid, det vet jo alle som holder på med det, at det gjelder jo å ha litt steierevne. Ting tar tid, ofte mye lengre tid, og kostnadene er, så jeg sier du må gange både tid og kostnader med pi, så. Ikke sant. Hilde? Ja, et spørsmål til Terje. Jobber dere aktivt nå med å markedsfør og gjør den her nye løsningen kjent? Ja, vi er faktisk også med i et growth-program med Innovasjon Norge, hvor de har en satsing på Chile blant annet, og tunneller i Chile, og der vil jo dette gå rett inn. Så vi kommer til å starte med internasjonalt markedsføring, men det er nesten umulig å gjøre det uten at vi har noen referanseanlegg fra Norge. Sant? Så Flekkerøya blir jo den første referansen vi får. Så vi har egentlig avventet litt slik at når vi går ut, at vi kan vise til referanser. Og det viktigste egentlig med dette, det var jo også å få det inn i håndboken. Så internt i Norge
Og mot Vegvesenet så er jo ikke det behov for det samme markedsarbeidet, i og med at Vegvesenet er jo en partner her, og de gjør jo mye ut av markedsføringsjobben for oss. Men til andre kunder, fylkeskommuner og Nye Veier for den saks skyld, så må jo vi selvfølgelig drive et markedsarbeid, og ikke minst i utlandet, for vi har jo stor tro på at dette har et stort internasjonalt potensial. Når Terje sier håndboka, så er det jo veinormal N500 da, som er regelverket for tunnel. Riktig. Ja. Og så må jeg huske på at Norge har jo en veldig stor standing internasjonalt rundt dette med tunnel. Nå skal vi jo bygge verdens lengste veitunnel noensinne. Mellom Stavanger og Haugesund blant annet, og det er mange som ser til Norge da. Men jeg kan ta en liten, akkurat det med håndbøkene. Altså, normalt når man kjøper sikkerhetsutstyr, det værer seg innenfor alt, så pleier man ikke å investere i mer enn det som står i håndboken. Og det er jo problemet når du kommer med noen revolusjonerende, nye, innovative løsninger som på mange måter forbedrer sikkerheten. Men det blir jo ikke fanget opp i håndbøkene, og for de som da investerer, hvorfor skal de da kaste mer penger ut av vinduet på sikkerhetsutstyr når ikke det er håndbokstyrt? Så derfor så er kanskje sikkerhetsutstyr en mye, mye tyngre og lengre vei enn det er for eksempel hvis noe som du kan dokumentere direkte en økonomisk, for eksempel enøktiltak, grønn skift og så videre, så er det mye lett å selge det umiddelbart. Så sikkerhetsutstyr, det er to måter. Det er enten å få det inn i håndbøkene, eller at det skjer noe en steg ulikhet. Som offshore, så er jo etter Alexander Kielland, sant? Det er jo stor forskjell på sikkerhetsutstyr. Og det samme er jo litt i tunnelen også. Sant? Det er jo brannene i disse tunnelene som på mange måter genererer behovet og forbedringer av behovet. Så det er kanskje den tyngste biten, men hvis vi får det inn i den norske håndboken, så vil jo det hjelpe enormt mye, for da kan vi referere til den i hvert fall. Ok, da begynner hvordan tiden går, men interessante innspill. Jeg har bare lyst til å føye til en ting da. Unnskyld, Cecilie, men jeg må bare si at Møre og Romsdal fylkeskommune da, som en sånn spin-off-effekt her da, kjøpte jo den høytalerdelen faktisk av Trafsys. Ikke komplett evaksal, men den høytalerdelen. Fordi at den var så bra, mente fylkeskommunen, og så teknologisk nyvinning da. Med hensyn på dette med å gi talemelding inne i tunnel da, og gi beskjed til trafikantene om at de må kommes ut. De kjøpte det til de tre undersjøiske tunnelene ut forbi Ålesund da, som er ferdig nå snart. Så det er jo en sånn spin-off-effekt da. Ja. Ja, men det er bra. Spin-off-effekter liker vi. Når du da kan ha ytterligere effekt og gevinster i enten oppdelt eller på andre områder. Så det er bra. Og dere nevnte jo også dette med regelverk, og jeg tenker det har vi vært inne på, og håndbøkene i forhold til hvordan liksom både være en sånn balansesnor i forhold til utviklingsløpet, men samtidig også kan være kanskje noen ganger litt sånn hinder, den der balanse mellom sikkerhet og det nye man ønsker å få frem, at man ikke kan kalkulere med noe sikkerhet eller selvfølgelig kvalitet, men at kanskje noen ganger også vi må utfordre litt også disse håndbøkene når teknologien kommer så langt at sikkerhet og kvalitet blir ivaretatt i en ny løsning. Mm. Ja, jeg må jo bare si det, altså som Statens Havarikommisjon, de lager jo veldig gode, altså de er jo kvalitetsmessig fantastiske rapporter egentlig, for de går så grundig til verks for å analysere årsaken til ulykken og kommer med sikkerhetstilrådning. Og som etat da, så mener jeg i hvert fall at vi må jo så langt det lar seg gjøre da,
følge disse sikkerhetstilrådningene, for det er jo ikke bare noe som de kommer på. Og det viser jo alt vi driver med i samfunnet fra langt tilbake og store katastrofer, at det er viktig at man følger de sikkerhetstilrådningene og gjør de sikkerhetstiltakene som er mulig for å berge liv og helse da, og menneskelig katastrofe. Da. Mm. Så det er en forpliktelse vi har, altså, og det må vi aldri glemme, at det er på en måte grunnmuren i hele det innovasjonspartnerskapet her. Det er Statens Havarikommisjon og anbefalingen at vi må gjøre noe utover det vi har i dag av tiltak for å gi folk muligheten til å komme seg ut av tunnelen. Det får være det siste ordet. Det er jeg helt enig med deg. Sikkerhet skal man ikke kalkulere med. Men ja, poenget mitt var bare at nye løsninger kan liksom, forflytte noe da, av mulighetsrommet, sånn som denne løsningen har gjort. Ja, det har vi i bakhodet faktisk. Ja. Ja. Det er et veldig, veldig godt poeng du kommer med der, Cecilie, for at det har vi notert bak øret, og vi jobber på den kanalen nå, for å si det sånn. Ikke sant. Yes, tusen hjertelig takk til dere to. Jeg lot det gå litt, det gikk litt over tiden, men jeg vet nå at vi kanskje har litt god tid. Nå går vi inn i siste del av denne innovasjonsarenaen. Og, oi, der fikk, hva skjedde nå? Skal vi se. Ja, nå står den og går, jobber fortsatt, står det. Men det vi skal gå inn i nå, det er jo litt dette med åpent kvarter. Skal vi se, hvorfor går ikke dette her? Jeg må bare prøve en gang til. Skal vi se, stopp. Et litt øyeblikk. En liten teknisk pause. Skal vi si. Der og der. Sånn, vi ser om vi går nå. Der var vi, vet du. Det var et eller annet som stoppet litt opp. Da har vi kommet litt i det vi har kalt for åpent kvarter. Jeg tenkte jeg skulle ta liksom litt sånn oppsummering, litt sånn veien videre, men poenget litt da, med denne innovasjonsarenaen, det er jo litt dette som vi har gjort i dag, deling av erfaringer, deling av kunnskap og kompetanse innenfor dette området, som ikke minst også kan bidra til nye og bedre løsninger innenfor drift og vedlikehold av vei, både liksom i kontraktsperioden, som jeg nevnte innledningsvis, og også i forhold til å se på potensialet for nye utviklingsprosjekter eller anskaffelse av innovasjon, som vi har fått presentert i dag, som vi også kan gå felles om, som mange ganger som kanskje da sitter med likelydende behov, og som kan sette litt trøkk da, på markedet, utfordre markedet, og samtidig også at det er, som det har kommet innspill på gjennom fra leverandøren i dag, at det er et marked der når løsningen er ferdig utviklet. Men jeg vet ikke, i forhold til alt som har blitt sagt i dag, er det noen som har noen spørsmål, refleksjoner, noe dere har lyst til å dele selv, nye ting dere tenker at det er noe mer vi ønsker ut fra det vi har hørt i dag, som vi ønsker på agendaen videre i neste innovasjonsarena. Nå er muligheten her til å gi innspill. Her tror jeg det bare er noen som prater i bakgrunnen. Skal vi se, vi kan dempe den. Ja, nei, den kan få henge litt i luften. Fordi det handler litt om å henge litt sammen med denne oppsummeringen og neste steg. Fordi, hva nå? Denne arenaen
er jo opprettet, den er jo behovsrelatert. Vi har vært litt tro til metodikken i en innovativ anskaffelse, og lyttet til behovene for å se hva er det som skal til for å få mer innovasjon og raskere utvikling innenfor nye løsninger, innenfor drift og vedlikehold av vei. Og så vi er litt opptatt av å få liksom innspill fra dere. Hva har dere behov for at vi setter på agendaen for at dere skal lykkes med det? Er det, som jeg nevnte i stad, områder, aktuelle utfordringer som er felles, som vi kan konsentrere oss om? Kanskje dykke ned i ett tema, kanskje? Hadde vi oppe dette med denne innovasjonsløypa til Troms og Finnmark? Jeg vet at Vestfold og Telemark også jobber med en sånn type systematisering av hvordan håndtere ulike behov med et utviklingspotensial i løsning. Så kanskje vi skulle sette mer på den biten. Hilde? Ja. Ja, nei, jeg ble ikke helt ferdig med den, det jeg hadde på hjertet når jeg hadde ordet, men det er jo nettopp det du begynner å snakke om nå, Cecilie, også det med å gå sammen, fordi at for å holde litt sånn kaldt vann i blodet på deltakerne i dag, og da, så er det jo faktisk sånn at alle innovasjonspartnerskap som vi har hørt om i dag nå, og som er gjennomført og er i ferd med å bli gjennomført i Norge i dag, har fått finansiering av Innovasjon Norge. Og vi er ikke kjent med noen som har stått på egne ben, og som er gjennomført og som er utlyst uten de her risikoavlastningsmidlene eller utviklingsmidlene som går til bedriftene og leverandørsiden. Så her tror jeg vi er nødt til å slå oss sammen også på oppdragsgiversiden. Og se litt på, hvis dere ser litt på de siste foilene som jeg har lagt ut i gruppa på presentasjonen min, så er det at hvis at det er like nasjonale behov, og leverandørmarkedet også er nasjonalt, internasjonalt, så legger det til rette for felles prosesser og slash eller felles anskaffelser. Så jo mer like behov og man har et marked som ikke bare er regionalt eller lokalt, så er det veldig gode samarbeidsprosjekter da, å jobbe med. Så ja. Og dette med felles initiativer, da, ikke sant? Hvor man da kan gå felles, kanskje da i dialog med markedet, eller også til og med anskaffe også sammen, er det også noen ganger som disse felles initiativene får den retningen. Og vi har jo tidligere gått gjennom dette på denne innovasjonsarenaen, så litt sånn foiler og eksempler på nettopp et sånt ulike former for sånne, hvor man går sammen for å finne nye løsninger i markedet når man har likelydende behov. Det ligger i filer i den Teams-gruppa som vi har opprettet for denne innovasjonsarenaen. Og det er jo der også du, Hilde, har lagt ut dine foiler. Og her kommer vi også til å dele alle foilene fra i dag, og også opptaket fra i dag. Og samtidig så, også selvfølgelig fra tidligere, men vi er litt opptatt av at vi deler litt hva som skjer innenfor området. Tipser hverandre, kommer med innspill på hva som skjer, og ikke bare på vår arena, men også for eksempel sånn som når Grønn anleggssektor og EBA har hatt webinarer om dette her, så er det viktig at vi deler og tilgjengeliggjør for hverandre, tenker jeg. Og så har vi invitert inn flere i forhold til hvem vi har hatt med oss tidligere, så er du ikke med i gruppen og ønsker å bli det, så meld inn, send meg en mail, så skal jeg sende deg en invitasjon inn til denne gruppen. For
Ja, og dette nevnte jeg jo. Vi har hatt også en tidligere runde med hvilke andre erfaringsdeling og samhandlingsarenaer innenfor drift og vedlikehold av vei er det som eksisterer. Og vi følger med på det og prøver å dele det. Men det er kanskje dere også har en del innspill som kommer inn her som kan være interessant også for de andre å ha tilgang til. Så oppfordringen er del og bruk denne Teams-gruppa. Den er levende hele tiden mellom samlingene og som er orientert rundt disse tingene som har med drift og likehold og vei å gjøre. Så meld også inn ting som skjer. Dette er et eksempel. Dette er Statens vegvesen som da skal ha en noe rundt bærekraftig innovasjon rundt dette med transportinfrastruktur. Kanskje litt på siden, men det er bedre kanskje å dele litt mer enn mindre. Men her kommer det også være mange leverandører som får mulighet til å presentere sine løsninger innenfor dette området den 2. november. Så det er greit også å vite om sånne type ting. Og så er det også dette med DOE, innovasjon inn i DOE-kontrakter. Nye Veier har jo liksom fortalt litt rundt denne innovasjonspotten som de har inn i sine kontrakter. Er det andre som gjør noe, som, noen formulering eller hvordan dere gjør det, så meld inn og del. Vi blir liksom ikke bedre enn vi blir i fellesskap og ved å dele erfaring og kunnskap. Det er jo sånn. Vi klarer i fellesskap å løse de samfunnsutfordringene vi står overfor. Og så har vi nevnt dette med potensielle innovative anskaffelser. Nå har dere hørt fra Hilde i dag og Kjersti i dag, men vi har jo også med oss Stig, som holder til på Vest- og Sørlandet, og ikke minst Anita i nord, der hvor du da er hjemmehørende i Norges land, ta noe kontakt, uavhengig egentlig hvem dere tar kontakt med, men ta kontakt med oss om det er noe dere ser at innenfor dette området, er det en potensiell innovativ anskaffelse, er det andre som sitter med likelydende behov, hva er gjort på dette området, dere vet om noe, ta kontakt med oss, så kan vi ta en sparring og en dialog rundt det. Og Gøril, unnskyld, hei. Og der dukket Gøril opp. Og selvfølgelig Gøril, som da holder til i Oslo-regionen, som også min dyktige kollega der. Og fordi vi kan jo da følge opp litt sånn konkrete innspill som dere kommer med, og ikke minst bistå til å konkretisere de utfordringene ytterligere, og vurdere om det er et potensiale både for en innovativanskaffelse, og da sjekke ut dette med et felles initiativ, om det er andre som sitter med likelydende behov. Oi, her har det skjedd et eller annet med foilen, men... Våre ambisjoner gjennom denne innovasjonsarena, det er jo nettopp et systematisk samarbeid mellom dere som er veieiere. En systematisk deling av erfaringer og utviklede løsninger, sånn at det skal bidra til at det er litt mer sånn effektiv ressursbruk, både for dere og selvfølgelig i forhold til samfunnet, sånn at vi raskere når mål og raskere får utvikling av nye og bedre løsninger på området. Da har vi fortsatt litt tid igjen, men helt avslutningsvis så finner du også veldig mye hjemme har du hørt. Nå er jeg helt hjemme på hjemmesiden vår. På programbloggen til leverandørutviklingsprogrammet innovativeanskaffelser.no. Her finner du også veldig mye verdt. Eksempler, prosesser, tidligere prosesser og en søkefunksjon som dere kan søke innenfor det området som da handler om vei og drift over likehold og tunnel. Eller, ja. Så bruk den for hva den er verdt. Så på vegne av alle oss i LUP, og til alle dere ikke minst som har bidratt inn med innlegg her i dag, så sier jeg tusen takk, og send meg en mail om dere vil være med i Teams-gruppa videre. Så tusen takk for i dag.
Ha det bra. Ha det bra.